Har du, jeg kunne godt gjerne prøvd den T-en din, ja. Vet du hva, jeg har bare en, tror jeg. Oi, ja, men du. Skulle ha sagt fra. Ja, ja, men du, det null stress. Det var veldig dårlig av meg, altså, ikke ta med en T til programmet der. Du tenkte sikkert at jeg hadde noe kaffe eller noe, vet du, sånn at jeg drev og... Jeg tenkte ingen drakk te. Hæ? Jeg tenkte bare jeg som en så myk, sensitiv mann. Den første tedrikken I gjesten, da, det jo noe. Så, men, det ingen te inne I teen, eller? Skjønner du, eller? Ikke koffein I det? Nei, ingenting. Ikke sukker, bare urta. Ikke koffein? Bare urta. Dette noe dame har overtalt deg til? Nei, dame synes jeg så sensitiv at hun blir så frustrert. Det lukter organisk. Ja, jeg vet. Jeg er alltid dame I forholdet. Konsekvent. Du dame I forholdet, ja. Hvordan fungerer det, ja? Nei, det liksom alltid jeg som vil snakke om følelser, da. Og det det? Ja. Og da... Alt som jeg som vil snakke om følelser, det alltid jeg som vil... Nå må vi snakke om forholdet vårt. Ja. Liksom, nå synes jeg vi skal analysere relasjon her, ja. Sånne ting. Det gjør du. Det innleder du en lørdagskveld med, bare sånn... Skru av TV-en litt. Kan vi ikke snakke litt om relasjonen her? Ja. Og så har du for en pen og papir, altså. Veldig corny. I alle forhold jeg har vært, så har jeg alltid blitt dame, altså. Eller, og det ikke jeg som sier det, det partneren, liksom. Ja. For akkurat som en dame, altså. Og da det spennende spørsmålet, når du går inn I forholdet da, du den samme personen som også, du den myke mannen som liker å snakke om følelser når du går inn I forholdet, eller har du en litt annen, skal vi si, bli kjent med damen attitude? I begynnelsen, ikke det? Ja, i sjekkeprosessen hele tiden. Jeg tror ikke noen er seg selv når de dater. Nå det heldigvis lenge siden jeg har vært I datingmarkedet da, men jeg tror ikke noen er seg selv, men jeg tror ikke jeg liksom legger skjul på at jeg liksom en følsom mann, nei. Hæ? Og det helt sånn forbausende ueffektivt. Det bare tull der at kvinner vil ha et ufølsomt menn. Min personlige erfaring da. Ja. Ja, jeg opplever ikke det sånn. Jeg en ekstremt følsom mann som vil snakke mye om følelser. Ja. Opplever ofte å ikke bli møtt på det. Men de vil bare at vi skal være følsomme innimellom på de riktige tidspunktene. På de riktige tidspunktene. Ja. Ellers så skal det være hard. Men hva typisk ting når du, liksom både, du har lyst til å snakke om følelser da? Hva slags tema du bringer til torgs da? I et forhold, tenker du? Ja. Altså, en sånn typisk ting, tror jeg, som veldig mange opplever, I hvert fall meg, det at jeg kjenner på en irritasjon eller frustrasjon som jeg ikke helt vet hvor det kommer fra. Mm. Og så det å liksom bli klar over hvorfor du frustrert over partneren din, det sånn ting som jeg tror litt liksom vanskelig å finne ut av og til. Og da må du tørre å liksom gå inn I det og være liksom oppriktig og... Og kanskje si litt sånn ufiltrert, da jeg ble så frustrert over det og det, liksom. Mm. Og så kanskje vet du ikke helt hvorfor eller hva det og så trenger du den samtalen med partneren for å finne det ut, da. Mm. Det jo sånn eksempel, ja. Som kanskje noen kjenner seg igjen I. Vi har jo blitt sammen med forfatter også, de har jo bedt litt om det. Det jo en mann som... Bedt, altså, og folk som liker å skrive snakker jo mye med seg selv også. Ja, veldig ja. Selvopptatt. Ja. Ja. Så... Men det med følelser også, jeg har ikke rukket å lese så mye av den nye boka di. Jeg fikk fatt inn I går, Mitt liv som mann I likestillingens hjemland. Mm. Og der, det jeg har rukket å lese det nå jo veldig følelsesrikt, for å si det slik. Både hvordan du forklarer forholdet med faren din, og dette her med nakenhet som liten, og badebuksa I badehallen og sånne ting, det... Vi kan jo snakke veldig lenge om den boka her og sånt, men hvordan har denne boka vært I forhold til de andre tingene du har gjort tidligere? Ja, altså, mine bøker veldig sånn fiksjonsbøker, det vil si at det veldig langt unna meg selv. Mm. Jeg ikke så veldig glad I å skrive sånn, altså denne virkelighetslitteraturen, som jo sånn typisk man snakker om I dag. Ja. All respekt for de som skriver sånn, men jeg har behov for å skrive meg inn I et annet menneske, med andre erfaringer av meg. Ja. Det det jeg synes fascinerende meg å forfatter. Så det liksom, nå jo ikke dette en biografi, men jeg har tatt utgangspunkt I en del egne erfaringer og opplevelser for å snakke om og skrive om liksom utfordringer av gutter og menn. Da. Mm. Og det har vært en helt sånn annen måte å skrive og tenke på for meg, å bruke liksom det biografiske materialet. Mm. Så det, og den boka ble jo til på litt spesielle omstendigheter også. Vil du si noe om det? For det en, hvordan kom liksom ideen og motivasjonen til den boka her? Ja, du tenker på fjorårets... Store... Hva var det du skrev til en mail til meg? Mitt knallharde møte med MeToo-bevegelsen, skrev du på mail til meg I går. Ja, som da, ja så, og tenkte, det var vel også kanskje... Var ikke det litt som på en måte spiren til den boka her? Jo, altså rett og slett, absolutt.
Jeg kjenner jo ikke så godt til, du skrev et essay, ja. Det var så om på en måte noe som plagde deg med hele MeToo-runden. det liksom, var du skrev, at noe det liksom autoritære, og den massementaliteten rundt MeToo, liksom, ja. Det var ikke lov til å si noe imot ja. Dette her helt tatt, og da skjedde en del ting. På ja. Ja. Ja da, helt riktig. Utgangspunktet var en litt sånn lang, sløy artikkel i magasinet Samtiden, ja. Hvor jeg ble invitert til å skrive. De ville at redaktøren ville at jeg, en mannlig forfatter også skulle komme med et liksom mannsperspektiv. Da. Mm. Så, og da problematiserte jeg MeToo, ikke sånn, ikke bare sånn anti-MeToo, men det var sånn, en utfordring med MeToo som jeg skrev om, det at liksom, den lager en fortelling av kvinnen som utsatt og mannen som overgriper, og skriver seg på en måte sånn inn i en type liksom, kjønnsnarrativ, da, som jeg ja. Opplever er veldig tungt stedeværende hver gang vi skal snakke om kjønn. Og at liksom, nyanser forsvinner, så er jeg veldig sånn, opptatt av å nyansere den samtalen, og MeToo startet jo med stille for opptak i teaterfeltet, som jeg også jobber i. Mm. Og der viste jo alle undersøkelser, for eksempel, at seksuell trakassering var 2/3 av de som ble utsatt for det, menn. Nei, unnskyld, 1/3. Mm. Så det er ikke sånn at det er ikke noen menn, det er mange menn også. Altså, det var en del sånne type ting jeg ville nyansere. Mm. Og så ble jeg jo, og så opplevde jeg en sånn veldig sånn moderat og liksom nyanserende tekst, da. Og så ble jeg møtt av en helt sånn utenomjordisk skittstorm, ja. Som jeg ikke hadde forventet. Nei. En ting er fra folk som jeg ikke kjenner, liksom. Og liksom, det er alltid noen som skriver wacko ting på Facebook. Mm. Men liksom, det kom også fra teaterfeltet, som hvor jeg kjenner folk godt, og hvor jeg trodde at folk visste hva jeg sto for. Ja. Og at jeg har for eksempel frontet mange feministiske saker mm. På teaterhøyskolen, og i norsk teaterdebatt, og i offentlig debatt i mange år. Mm. Så jeg trodde liksom, jeg hadde litt sånn jeg hadde litt i aksja i Feministbanken, liksom. Men ja. De var ikke mye verdt. Det har ikke vært noen ting. Men det hørte, i hvert fall det jeg leste, så veldig røft ut, det du fikk tilbake av respons og hets, trusler, og var det en fisk eller noe sånt? Fiska, ja, ja. Fisker i posten og sånt også? Ja, ja, ja. Hva var det? Dødstrusler, ja, ja. Hva var det de verste tingene gikk ut på? Nei, altså, vanskelig å kategorisere det. Altså, det er jo liksom, altså, jeg lo jo av det, liksom, det der med å få dødstrusler på seg. Jeg lo jo av det da, men jeg ble jo skremt. Jeg er mye mer skremt enn jeg greide å gi uttrykk for. Mm. Da, jeg prøvde å være kjekk, liksom, typisk mannting, ikke sant? Prøve å liksom være, prøve å la det ikke prelle på seg. Men det gjorde jo det, og ikke minst det å se folk som jeg kjenner, eller folk som er liksom i mitt miljø, da. Skrive ting som er usanne, altså de burde vite hva er usanne, eller de burde sjekke opp i det minste. Mm. Det var skremmende å få et helt miljø mot det, som er ditt miljø, liksom. Nå er jeg for så vidt ikke bare teatermiljøet mitt, jeg opplevde en helt annen holdning blant forfattere, som kanskje like mye mitt miljø, men i teatermiljøet så ble det liksom et sånt nesten unisont. Ja, det må være helt jævlig, da. Ja, det var helt utrolig. Altså nesten som dine egne... Og folk, ja. Men altså, oppsøkte du alt av tilbakemeldinger, for det må jo være sammensurium av hvordan de kom inn, altså alt fra sosiale medier til verbale ting, til SMS kanskje, og hva vet jeg? Nei, altså det var... Jeg fikk ikke så mange direkte meldinger fra dem. Det var mer sånn at altså, de tingene som ble skrevet på Facebook, for eksempel at det er en mann med makt, og at jeg misbruker den, eller at de sitatene som jeg skriver i artiklene er oppfunnet. Mm. Sånne ting verserte lenge, ikke sant? Inntil redaktøren må rykke ut og si at det er ikke sant, det er ikke funnet opp, jeg har funnet sett kildene. Mm. Men i alle fall, alle disse tingene som på en måte... motivasjon skal ikke jeg spekulere i hvorfor det er gjort, men det, på en måte så fratar det jo liksom meg som artikkel eller skribent av total troverdighet. Da. Mm. Det var kanskje det mest skremmende, at liksom, når liksom alle rundt deg liksom bidrar til å ta fra deg troverdighet som debattant. Ja. At du liksom mister helt feste, ikke sant? Og det ene artiklen og innlegget på Facebook etter det andre, liksom, forsøker å bevise hvordan du ikke er en troverdig
samfunnsdebattant i det hele tatt, på en måte. Og dette her gjøres i plenum, det ikke sånn ting som kommer direkte og privat til deg i en slags inbox. Nei. Nei, ikke sant? Nei, nei. Så dette her, og det jo en litt sånn farlig mix-up av tilbakemeldingen, hvor det vanskelig å skille på en måte de som vil debattere, eller diskutere ordentlig med deg, og ja. Uenig med deg, til de som faktisk bare driver med ren sånn dydighetsflagging. Da. Jeg tror jeg bare vil vise at, hva de står for. Altså, se på meg, jeg står på den riktige siden her, og se, nå sier jeg fra, nå er jeg veldig, veldig sint. Nei, men jeg tror, ja, det kan godt være det var, men jeg tror nok en del var oppriktig sinte også. For jeg tror nok de mente at de hadde et prosjekt, og at jeg kom der og stakk kjeppa hjulet på det, det tror jeg nok. Mm. Så jeg tror nok sinne kom fra et sånt oppriktig sted. Men hvorfor det sinne? Hva er det med dette sinnet her? Når man mister besinnelsen over noe som også, til og med kanskje ikke opplevd selv, da. Mister besinnelsen på andre sine vegne. Det er jo ting man ser på flere ting i dag. På en måte så, altså akkurat i dette tilfellet, så må det forstås i kontekst av norsk teatermiljø, som også har en historie av mye seksuell trakassering. Ja. Det viser arbeidslivsundersøkelser lenge, ikke sant? Mm. Og historien er drøye, liksom. Altså hva som foregår, eller hva som har foregått, liksom, av stygge tilnærmelser, da. Mm. Så det er ingen tvil om at det er et felt hvor det også har eksistert og har vært drøyt, liksom, og at er det noen sted hvor liksom skapet må settes på plass og ting må ryddes opp i, så er det miljøet der. Mm. Så det er på en måte den forståelige delen av det. Og så kan man jo stille seg spørsmål om hvorfor det blir, er nødt til å bli så unuansert og kraftig, da. Hvorfor liksom på et eller annet tidspunkt så må vi jo kunne sette oss ned og snakke om det her, og snakke om nyansene, og snakke om de mennene som tenker at ja, men jeg gjorde jo ikke, jeg kan ikke forstå hvordan du kan fortolke dette som uønsket seksuell trakassering. Mm. Du sier at det er, altså det er supervanskelige samtaler, ikke sant? Ja. Og det, liksom, de samtalen skal vi ikke ha, for det er tydelige grenser. Enten så tråkker du over, eller så tråkker du ikke over, og det finnes ingen gråsone. Som det ble sagt i en debatt som jeg var med på Dagsnytt 18, for eksempel. Det er jo helt sinnssykt. Altså, milde tilfeller blir blandet inn med de drøyeste. Ja. Det var jo det som var casen for mange, og folk som ikke kommer ut av det. Det er jo ikke noe datostemplet skam, skal vi kalle over det her, eller det er jo noe som vedvarer, det er ikke noe du soner, ikke en selv om du på en måte har vært en del av et mildt tilfelle, da, et typisk julebordtilfelle, uten liksom at det har gått alt for langt, men du er en del av den MeToo-statistikken, så er det liksom noe som henger med deg, sikkert, Gud vet, hvor mange år da, fremover også, ennå, sikkert på arbeidsplasser rundt omkring. Ja. Og folk som har mistet jobben sine. Ja, absolutt. På spekulasjoner. Absolutt. På spekulasjoner og på saker som ikke blir helt avklart, eller hvor vi egentlig ikke får vite helt hva som har skjedd. Og det er mye å ta tak i, liksom. Mm. Og det betyr jo ikke at vi skal slutte å snakke om seksuell trakassering, eller problematisere det og kjempe mot det, men det betyr jo bare at liksom, samtalen må utvides, og vi må inn i de problematiske tilfellene, og vi må liksom være, vi må kunne, og vi må kunne ha med flere menn i samtalen. Mm. For det er også liksom problematisk, ikke sant? At hvis du lager en kampanje som liksom ikke vil ta inn andre røster eller andre perspektiv, da får du ikke noe endring. Det er helt absurd. Så det er også det, ikke sant? Når jeg liksom prøver, som en mann, da, prøver liksom melde inn noen i den debatten og si, ok, jeg er enig, vi må gjøre noe med det her, men hvordan skal vi gjøre om det, og hvordan skal vi snakke om det? Mm. Og da blir liksom unison pepet ut, det er jo en klar melding til de andre mennene, at liksom, ikke prøv dere. Ja, ja. Sånn? Og det er jo, nå handler jo ikke så veldig mye av boka mi om MeToo, men det er jo liksom noe av dilemmaet med likestillingsdebatten, eller feminismen som har utviklet seg de siste 10-20 årene, opplever jeg, er at liksom menn som prøver seg, som har lyst til å snakke om feminisme, og som er feminister, kanskje eller kanskje ikke, men som vil snakke om det. Som deg selv. Ikke sant? Og som vil snakke om det og vil problematisere, bare bli sånn umiddelbart pepet ut. Det kommer til å få den bumerangen i bakhuet noe så jævlig, altså. Ja, og det har du fått mye støtte for også av enkelte. Jeg har sett Espen Goffeng gikk vel ut og skrev en kronikk rett etter din siste kronikk nå, som vel henger oss litt sammen med boka di, denne feminisme mot likestilling. Og Helene Uri også må nevnes. Ja, hun har også lagt merke til, ja. Altså hun, ja,
Hun gikk jo da mot Valene Vikander, ja. Het, som da gikk på sånn spontan berserk personangrep. Det var jo en veldig omdiskutert svarkronikk da, for å si det mildt, som jo ble jo noen som synes det var et rasende festlig og bra innlegg, og som umiddelbart backa det før de kanskje tenkte seg litt lesten en gang til, mens ja, du jeg må regne med at du har fått mye støtte rundt kanskje den siste kronikken i forhold til det essay, vil jeg tro, eller? Ja, altså, denne gangen så er det mye mer moderat. Altså, det er jo fint at sånne som Lene Vikander skriver det hun gjør, synes jeg, da, for det hun illustrerer jo godt dilemmaet med ting. Ja. Når jeg kommer som en moderat mann og forsøker å si, kan vi snakke litt om mannsland? Og hun sier, fy faen, vi er ikke mammaen din! Ned. Ja. Shut the fuck up! Men hva var det? Men er du enig i det som er et liksom sentral poeng i hennes, at likestilling nå er en maktkamp i all hovedsak? Nei, man kan jo se det sånn. Men jeg tenker at det er en veldig ukonstruktiv måte å se det på. Altså, en av de tingene som jeg er opptatt av i boka, det er at diversitet, altså forskjellighet, er mye større blant menn enn kvinner. Det vil si at vi finner flere menn på toppen, men vi finner også flere menn på bunnen, av alle typer statistikker. Mm. Og så opplever jeg da at et dilemma her er at en god del veldig synlig feminisme er mest fokusert om å kjempe om de topposisjonene. Ja. For meg så handler likestilling om det som jeg opplever mye viktigere, eller solidaritet med de på bunnen. Ja. Altså, hva kan vi gjøre for de som på en måte trenger hjelp, de som er mest utsatte og sårbare? Mm. Der tenker jeg liksom, for meg bør hovedfokuset på likestillingsprosjektet være. Ja. Og da synes jeg det blir rart at liksom, vi alltid skal snakke om denne, hvem sitter i lederposisjoner. Yes. Og jeg har ingen problemer med at liksom, vi også må jobbe for at kvinner skal ha topposisjoner og være synlige til stede i næringslivsledere og politikere og alt det der. Selvfølgelig må det det, men vi må ikke glemme alle menn som på en måte kommer tapende ut da, og gjør noe for dem. Mm. Og det, er liksom det at vi liksom ikke har en ordentlig sånn solidaritetssamtale om menn, synes jeg er problematisk, altså. Det er nettopp det der fokuset, og jeg er ikke på en måte inne i denne samfunnsdebatten her på noe slags måte, annet at jeg er en tilskuer og en leser og får med meg det som skjer. Men for meg så er det som popper opp hele tiden, og jeg mistenker at det er jo noen få agenter eller interessenter i diskusjonen som fokuserer så ekstremt mye på dette her med, det ene er jo lønn, og det andre er jo det her med kjønnsandel av kjønn i styrer, toppledergrupper og topplederposisjoner. Ja. Uten å liksom ta liksom da samme debatten med mannsdominante yrker eller kvinnedominante yrker. Og hvorfor skal vi ikke gjøre noe med de hvis på en måte, vi skal etterstrebe likhet på en måte, i flest mulig yrker, hvis det er liksom drømmen? Da. Ikke sant. Og noen steder har det jo katastrofale utslag at vi har veldig lite menn, tror jeg. Sånn som i barnevern, for eksempel. Eller i skolevesen. Ja. Barnehager. Eller psykologer. Mm. Som jo er veldig stor overrepresentasjon av kvinner. På steder hvor vi trenger noen som ser sårbare menn. Det er jo en grunn til at halvparten så mange menn som kvinner oppsøker terapi, ikke sant? Mm. Mens dobbelt så mange som menn som kvinner tar selvmord. Ja. Disse tingene henger jo sammen, ikke sant? På en strukturell måte. Mm. Og det at vi så sjelden snakker om sånne strukturelle ting da, som angår menn, er en utfordring. Mm. Det er jo dette med selvmord, som du nevnte, og folk som hopper av skolen tidlig, som gjør det dårligere på skolen enn menn gjør det. Har gjort det siden målingen har begynt omtrent, at gutter har gjort det dårligere enn jenter på skolen, og som du sa, så vi menn er jo en del av ekstremene. Vi er på toppen når det kommer til kriminalitet, og var det Jordan Peterson sier da, det er ikke veldig stor forskjell mellom menn og kvinner når det kommer til aggressivitet, hvis du tar den globale befolkningen. Det er noe sånn som 60-40% fordeling. Hvis du tar de 100 mest aggressive menneskene i verden, så er alle utelukkende menn da. Mm. Altid. Mm. Og det er bare sånn for å illustrere eksempelet at i det store det hele så er det ikke så store forskjeller faktisk mellom kvinner og menn, men vi er liksom ofte i ekstremene på godt og vondt. Ja, ikke sant. Ja. Og det gir seg så utrolig mange utslag på så mange steder.
Mm. Och det är liksom och det är liksom den diversiteten da, som jag tänker att vi må bli flinkare till att ta in när vi snackar om likställning och som du säger det där med liksom män känner alltså någon män offrar sig på för jobben på en måte som väldigt få kvinnor gör. Mm. Men de är inte många. Mm. Men de drar lönestatistiken extremt upp. Ja. Det är alltså det är fint när man ser den statistiken visuellt, ikk sant? Så ser man alltså då blir det väldigt synligt att ja men de allra flesta män och kvinnor tjänar ganska likt. Mm. Men det er noen få som kjenner så insane mye. Yes. På samme måte som de som kjenner minst. Mm. Altså de som kjenner 20 000, under 20 000 er også menn. Ja. Så der også finner du flest på topp og bunn. Ja, og sikkert også når det kommer til seksuelle partnere, vil jeg tro er det sikkert et glimrende eksempel at det er så mange menn som ikke får barn, som ikke har noen som helst partnere. Det er jo den incel fenomenet som jeg har vært mye snakk om, som vi skal snakke om i podcasten her. I neste episode faktisk. Og hvem skal du snakke med da? Nå husker jeg selvfølgelig ikke navnet i farta. Det burde jeg vite. Det skal vi finne ut av. Ja. Men nei, det er altså bare å komme på at apropos, det er jo det at det er, og så er det jo selvfølgelig menn. Noen få menn som får veldig mange. Og sånn har det vært gjennom alle tider. Og det vet jo altså det vet vel de fleste av min erfaring. Ja, eller begge kjønn vet vel det. Ja. Men vi begynner jo å få mer og mer undersøkelser som viser. Jeg så en undersøkelse fra NTNU, den tror jeg var fra i vår, som undersøkte menn og kvinner og tilfeldig sex. Ja. Og den viste at, altså den forsøkte å finne såkalte predikatorer, på hva som gjør at menn og kvinner er tilfeldig sex, altså hva kjennetegner dem. Og det som kjennetegner menn som har tilfeldig sex, på de kveldene de sjekket, det var at de hadde hatt det før. Okay? Ja. Det er mest... Det er liksom, hvis du har hatt det før, så får du det igjen. Ja. Mens for kvinner så var det... at de fant partneren at de syntes at de så at andre syntes at partneren mannen var attraktiv at andre jenter syntes den mannen var attraktiv ja. Så, og, så her er det noe mistenkelig, ikke sant, som skjer. Jeg husker jo veldig godt her fra 20-årene selv med mye uteliv og mye moro og det, altså det stemmer jo veldig med de tingene jeg husker også sånn fra kompiser og hele den sjekkedynamikken eller skal vi si sjekke økonomien at du vet, du kan nesten gutter kan også se nesten på hvilke gutter det er som liksom tar med seg jentene hjem og hvem som på en måte har den effortless tilstedeværelsen at de gjør nesten ingenting ut av seg men likevel så er det litt annet med de som man kanskje ikke helt skjønner eller men som gjør at jentene flokker seg rundt dem, og det er jo de her. Jeg vet ikke, er det de vi kaller for alfahanner, eller er det kanskje et litt annet begrep, men det er i hvert fall ekstremen da, av menn som drar de aller fleste kvinner, og som sikkert også gjennom opp inn med historien, uten at jeg kan veldig mye om akkurat det feltet her, da, men jeg vil tro at det er jo veldig få menn som har forplantet seg grundig i tidligere tider. Er ikke vi alle barn av Genghis Khan? Ja, vi er vel i hvert fall en ganske høy prosentandel. Jeg tror det. Det er jo, han er den mest ekstreme. Ja, så han... Han var jo en av de mest kjente eksemplene, tror jeg. Ja. Så, men det er jo også sånn paradoks, men sånn vanskelig. Jeg sliter jo alt med å forklare hver gang, så jeg prøver å høre forklaringen, og så prøver jeg å forklare det etterpå, men det er like tricky hver gang. Kanskje du har vært borte i det, men det er at vi har flere kvinnelige forfedre enn vi har mannlige. Ja, det har vi. Og dette så en fantastisk wacko-undersøkelse på, som viste at, jeg skrev om det i boka, så jeg vet ikke om jeg husker tallene nøyaktig i farten, men det er noe sånn som at for 6 eller 8000 år siden, tror jeg, noe sånt, altså for sånn prehistorisk tid, så har man funnet ut at for hver 12. kvinne, tror jeg, som har fått et barn, så har en mann gjort det. Ja. Skjønner du? Mm. Så altså, en mann parer seg med kopulerer. Nå er jeg så langt tilbake til, så er det lov til å si det. Ja, det kan man si. med 12 kvinner. Ja. Og hva gjør det 11 andre menneren? Mm. Ikke sant? Det har ikke blitt noe på det. Nei. Og vi vet jo veldig lite om hva slags samfunn det her var, og hvorfor det skjedde på den måten. Det er jo helt umulig å si, for det er jo bare gjetninga. Mm. Men det er interessant da.
Og det er jo interessant at liksom, ja, det, selv om de tallene er langt fra så ekstrem i dag, så kan vi jo, så vet vi jo, som du var inne på i sted, at menn sjeldnere får barn enn kvinner. Ja, og i hvert fall det var ganske drøy statistikk bare i Norge her, hvor mange menn over 40 eller 50 som ikke har barn, ja. Og som jo ikke har noen utsikter eller noen planer nesten, eller noen ja. Optimisme rundt det, å få det der med barn. Men gjerne kunne tenkt seg å stifte familie, men... Ja. Er rett og slett en del av denne taper-definisjonen som noen velger å bruke? Altså som på en måte det, det er de mannfolkene som ikke forplanter seg videre? Ja, og, og undersøkelsen viser jo at menn, det må legges til da, fordi det, noen er raskt ute og sier at ja, men det er ikke sikkert at menn ønsker seg barn så ofte. Men undersøkelsen viser at menn og kvinner ønsker barn like ofte. Ja. Mm. Så, og det, altså, er det et spørsmål som på en måte, når stiller man det spørsmålet i livet også? Det er jo, jeg vil jo tro jo eldre du blir, jo mer interessert og velvillig er det til å si ja på det spørsmålet du har lyst til å få barn, tenker jeg. Tror du ikke det? Jo eldre du blir, altså hvis du ikke har fått barn. Ja, hvis du er 70, så tenker jeg, ja, jeg tror jeg ville oppstått over uansett. Ja, jeg sier ikke det. Det er jo nok av milliardærer og millionærer som har... forplattet seg ja. I 60-70-årene. Chaplin. Men kanskje med, hvis man har stilt spørsmål... Ja, ja. Hvis man har stilt spørsmål angrer du på at du ikke fikk barn, da, eller på en måte at man, man ser tilbake på den måten, så tror jeg de aller fleste ville sett tilbake på et liv uten å få barn som noe litt tomt. Da. Ja, tror du det? Det tror jeg veldig mange... Og det, jeg kjøper det, jeg diskuterte litt i forrige episode der også, at jeg tror det er veldig mange dekkårsaker til at veldig mange unge mennesker nå sier at ikke de har lyst å få barn. Mange sier jo at det er for mange mennesker på planeten, og jeg synes det er jo horribel ting å si. Fordi det er jo da en veldig enkel utvei på, hvis man mener at det er for mange mennesker på planeten her, så kan man jo bidra til det problemet på en veldig enkel måte. For å si det liksom veldig hardt da. Det er jo, men også det at... Du vil egentlig diskutere klimaet nå? Nei, ja, nei, jeg skal rette opp på klimaet egentlig nå. Nei, ja, det er bare, også er det, jeg tror det er sånn, jeg opplever at det er en veldig sånn, kanskje en ny frykt blant unge mennesker på om de faktisk håndterer det her med å bli foreldre. Og det, at det ansvaret og det presset, og det de har hørt og vet om å få barn, virker så avskrekkende at de faktisk... sier da, finner på andre grunner til at de ikke velger å få barn. Og det, jeg synes det er så utrolig prematurt å si det når du er 24 år og har bestemt deg for at du ikke skal få barn. Men tror du ikke noe av det henger sammen også med det som vi liksom begynte med når vi snakket om dette temaet, at de aller fleste tror jeg nok ønsker barn i en stabil relasjon? Ja, definitivt. Og, ja, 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 ikke gæren. Og vi har jo en kultur kanskje som i mindre, hvor det, liksom, det blir kanskje mer og mer utfordrende å skape stabile relasjoner. Da. Mm. Og så finner man ut liksom, 2 sekunder før menopausen setter inn at liksom, oi, kanskje jeg skal finne en partner og få barn. Og det er jo, det er noe, altså, vi kjemper jo liksom mot biologien. Ja. Men som kvinner, når det kommer til det området der, liksom. Mm. Og det gjør jo hele liksom, matematikken vanskeligere også, gjør det ikke det? Jeg har tenkt på at folk møter hverandre sent, og at den biologiske klokka tikker veldig ja. Mot 40, at man ja. Da gjør, på en måte, jeg skal ikke kalle det irrasjonelle valg, men det er jo klassisk det, hvis man blir single i 30-årene, så møter man ofte veldig noen veldig fort, og så går ting veldig unna, og så får man unger, og så er det rett ut å skille seg, men... Vet du det? Er det vanligere at man skiller seg i byen enn på bygda? Ja. Det er det? Ja, men det er lenge siden jeg har sett den statistikken, kan det være å endre seg, men ja, det er det. Og høyt utdannet skiller seg mer enn mindre utdannet. Huh. Så jo mer ressurser du har, og jo mer ressurser begge har, jo større sannsynlighet det er for å bli skilt. Jeg hørte en veldig interessant samtale om at det var altså lenge, hvis to møter hverandre på samme sted i livet, da, at, det er, at den balansen at jentene er på, ja, at de begge er studenter, eller en jobber, eller mannen jobber, og hun er student, og det forholdet på en måte bygger seg videre til å ha det samme styrkeforholdet om du vil, da, så er det mye større sjanse for at det, den relasjonen vil vare enn at hvis kvinnen på et eller annet tidspunkt går forbi mannen som da stagnerer, eller ikke på en måte... øker sin, skal vi si, posisjon da, eller status i samfunnet. Ja.
Og da gjerne på inntektssiden, at hvis kvinnen skyter fra og når de er i forhold? Når de er i en relasjon, at da kvinnen hvis mannen stagnerer og kvinnen faktisk går opp og gjør større ting da, og spiller et helt annet spill og får en høyere sosial status, høyere lønn, omgir seg med nye mennesker, så er det veldig stor sannsynlighet for et brudd i et sånt type forhold da. Som jeg synes var litt interessant og norsk undersøkelse? Nei, det var vel Gad Saad som snakket om det. Libanesisk biolog. Som bor i Libanon, eller? Jeg tror han bor i begge steder. Ok, for det er sikkert veldig stor forskjell på kultur her, vil jeg tro. Jeg tror han oppholder seg veldig mye i USA, så jeg tror det er basert på amerikanske tall. Og jeg tenkte jo at det make litt sense, at når man kommer, at dynamikken i forhold vil endre seg totalt. Da. At kvinnen tror jeg også, og det mente jeg når jeg leste litt av boka, at du hadde kapittel her som snakket om det her, med på en måte ressursene hos mannen versus kvinnen. Da. Og det her med forsørgerrollen, og det her med, nå husker jeg ikke helt hva du skrev om det. Innom det i forskjellige sammenhenger, Altså det er jo mye som tyder på at mannen for å være liksom aktuell som partner i større grad trenger å skape seg en rolle av liksom selvstendighet og karriere da, i større grad enn hva kvinner trenger for å få en partner. Ja. Så det er liksom så man blir i større grad målt som potensielt forsørger, er det nok mye som tyder på. Og flere undersøkelser tyder jo på at menn kan gjerne date kvinner som tjener mer enn seg selv og har høyere utdannelse, yes. Men kvinner gjør det ikke. Ja. Og dette kan du kjenne igjen også i alder, ikke sant? Altså, kvinner date gjerne menn som er mye eldre enn seg. Menn gjør det i mindre grad. Ja. Så er det omvendt da. Nei, jeg sa det riktig. Men er det sånn at for menn er det helt irrelevant om kvinnen er høyt utdannet eller lavt utdannet, om de er sursterke eller ikke? Eller er det... Nei, det er vanskelig å si. Jeg tror ikke, vi kan slå fast det, men de undersøkelsene her, så det i hvert fall viser at liksom, menn er ikke redd for å date noen som tjener mer og har høyere utdannelse selv. Men de går også ned. Menn tar alt, liksom. Ja. Det er satt på spissen av, men sånn helt statistikk ser ut til å vise at liksom, menn er interessert i... Utseende, er det det sier? Utseende? Nei, egentlig ikke. Nei, overhovedet ikke. Et større utvalg av kvinner. Ja. Menn er interessert i et større utvalg av kvinner enn kvinner er interessert i av menn. Det har vi et visst statistisk belegg for å si. Ja. Men igjen så er det vanskelig å generalisere selvfølgelig. Ja, det er jo litt den romantiske komedien også, at så fort mannen ser en kvinne som han liker, så spiller det jo jævla liten rolle hva hun egentlig driver med, og hvis hun viser seg å være en prinsesse, så er vel det starten på det eventyret, men og finnes det selvfølgelig drøss med romantiske komedier som gjør det andre veien nå, hvor liksom den ressurssterke kvinnen møter... søppeltømmeren, eller han vaktmesteren, eller hva slags rolle det måtte være. Så at det, altså, de får også det til å funke, men jeg tror det er mer virkelighetsfjernt at det skjer den veien, altså. Det må jo være det. Ja. Jeg synes det er vanskelig å generalisere. Jeg synes i hvert fall det er vanskelig å generalisere fra mitt miljø, men jeg tror kanskje ikke mitt miljø er typisk og representativt. Altså sånn. Men hva er ditt miljø da? Ja, altså det. Altså forfattermiljø, dramaturgier og skuespillere. Ja, forfattere og kunstnere og sånt. Ja. Det er jo klart at det er jo en samfunnsgruppe som kanskje i større grad eksperimenterer med roller og generelt liksom, og relasjoner og sånt. Ja. Så jeg tror kanskje man finner et større sånn utvalg av merkelige kombinasjoner der. Ja. Men, jeg hørte en som hevde av det at kunstnere og artister var liksom unntaket fra regelen. Altså den fattige kunstneren eller artisten, fordi det var på en måte at kvinner så et prospekt i det, at det på en måte de kunne en dag lykkes og hadde kanskje andre kvaliteter sånn, i det sosiale, ja. Som kompenserte for at de, hvis de hadde jobbet i en kiosk, så hadde det ikke vært det samme da. Ja. Ja. Men jeg er jo liksom vokst opp i veldig sånn arbeiderklasse og sånt, så jeg vet jo at det finnes en annen verden der ute også. Absolutt. Men jeg tror mye av de tingene du beskriver blir synligere da. Ja. For ikke å snakke om mannen på landsbygda, ikke sant? Når jeg er single
og uten på en måte det samme sosiale ferdighetene. Mm. Det vet vi jo en del om. Mm. Og du, hvor var du? Du vokste opp da? Vokste opp i Trondheim og et lite sted utenfor som heter Klæbu. Klæbu, det har jeg vært. Har du vært i Klæbu? Ja, jeg har vært der i Klæbu, tror jeg. Jeg husker ikke, men vi hadde besøk av en gjeng fra Klæbu, sånn var det. Det var min relasjon til Klæbu. Da tenker du har vært der, du? Det var noen jenter som var på besøk fra Klæbu, vi kalte det bare Klæbu-jentene, sånn var det. Ja, ja. Det var noen grann og greier. De var helt rå. Var det? Ja, de var morsomste. Ja, var det det? Ja, de var veldig morsomme. Så det var veldig gøy for Oslo-guttene å være sammen med Klæbu-jentene. Ja. Det var min tid i Trondheim, husker jeg. Jeg var litt engstelig for de Klæbu-jentene. Ja, var det det? Ja, når vi flyttet dit. Åja? Ja. Fordi de var litt... Jeg vet ikke. Nei, da. Altså, som jeg skriver om i boka også, jeg vet ikke om du har lest den fortellingen, så skal jeg kanskje ikke dra hele den her. Men jeg hadde jo noen opplevelser som gjorde at jeg liksom bråvåkna til å oppdage kjønn når vi flyttet til Klæbu. Og det var liksom skremmende, fordi før jeg var liksom 9, så det spilte ingen rolle for meg om man var gutt eller jente, jeg lekte like godt med andre, men plutselig så ble kjønn veldig viktig, og da ble det helt sånn at man alltid skulle se kjønn var veldig forvirrende for meg. Mhm. Hva var scenen der? Var det den badebuksescenen? Ja, ja, ja. Da var du da kort fortalt, du kjente ingen på skolen omtrent. Nei, skal jeg fortelle igjen? Ja, gjerne. altså det som skjer da, at vi flytter fra Trondheim til Klæbu, som sagt, og så er det liksom begynnelsen av tredje skoleåret, 9 år, og så skal vi ha første svømmetime. Jeg kan ikke svømme, jeg gruer meg ganske mye til den svømmetimen her. Mm. Og så har jeg aldri vært i svømmehallen før heller, så er jeg litt sånn sent ute, prøver å finne svømmehallen, kommer meg ned dit, og så river jeg opp døra til garderoben og endelig finner den, og så ser jeg at alle har hengt av seg klærne, ikke sant? Mm. Så jeg tenker, shit, jeg kommer til å vise så godt når jeg kommer inn nå, og så tenker jeg, jeg skal bare skifte om, i vill fart, trær på meg badetta, og tenker at jeg skal bare prøve å snike meg ut og komme meg ubemerket ned i bassenget. Og så kommer jeg inn i svømmehallen, og så ser jeg at det ikke er i bassenget enda. Det sitter på en benk langs bassenkanten. Og den eneste plassen ledig, det er helt nederst på benken. Så jeg bare prøver å ta meg sammen, og gå forbi hele klassen, og bare late som ingenting, rett i ryggen. Så når jeg kommer til enden av benken, så bare merker jeg at folk begynner å le. Mm. Alle sammen ler, til og med læreren ler. Og så skal jeg til å sette meg, så ser jeg, fuck, jeg glemte å ta på meg badebuksa. Mhm. Og den løpeturen altså, den varte i 1000 år tilbake til garderoben. Det er altså klassen, det er liksom måten jeg ble introdusert til den klassen på. Fy faen, det er sånn nesten sånn, hvis du har skrevet et filmmanus, så er det sånn, nei, dette her er litt for over the top. Tror du ikke på, ja. Nei, ja. Nei, ikke sant? Nei, så og det er jo liksom det er jo liksom en sånn grunnfortelling i mitt liv, på en måte. Mm. Selvfølgelig som skapte veldig mye sånn skam og avmakt, og som på en måte også er inngang til å liksom snakke om kjønn i boka, da, hvordan det liksom oppdager kjønn i den alderen, og, ja. og også oppleve liksom mobbing og liksom utenforskap. Da. Fra å være en trygg og lykkelig gutt, så blir jeg en gutt som står utenfor liksom, ja. Fellesskapet. Og alt det skapet av sinne og frustrasjon, og lærere som ikke greier å nærme seg meg, eller skjønne hvordan de skal ta tak i denne ensomme gutten, liksom. Eller skjønne hvordan de skal håndtere situasjonen der i hele tatt, ikke sant? Så i den konteksten så skriver jeg jo da liksom om hvordan gutta da, tror jeg kanskje i særlig grad ser ut til å utvise en spesiell sårbarhet. Det å, hvis du ser på for eksempel antall adferdsdiagnoser, så er det jo liksom De fleste som blir diagnosert med ADHD eller Asperger for eksempel i barneåret er jo gutta. Mm. Så vi kan se mange steder at liksom gutta av ulike årsaker da, ser ut til å være i sårbare situasjoner som jeg opplever at vi sjelden snakker om. Mm. Og dette her er vel bare også, er det liksom litt av kjernen av ditt prosjekt også det her? Altså utfordringer med likestillingen og manns problemer? Eller at vi likestiller barnet den ene veien? Ja, i alle fall at vi ser på utfordringer for og blant kvinner som en systematisk og strukturell kjønnsting, ikke sant? Mm. Mens vi gjør det ikke for menn. Mm. Det synes jeg er veldig rart. Så en del av prosjektet er å liksom si at ok, jeg er helt med, selvfølgelig må vi snakke om alle steder hvor liksom vi kan hjelpe kvinner og jenter inn i posisjoner og ut av sårbarhet som,
som er liksom truende, men vi må gjøre det for menn også, og vi må se hvordan det også et strukturell utfordring for gutter og menn. Mm. For eksempel det der med liksom, hvordan gutter og menn tidlig lærer seg å holde følelser inne, ikke sant? Ubehagelige følelser. Mm. Og i stedet for, vi har mye undersøkelser som viser at gutter i større grad såkalt eksternaliserer negative følelser. Altså de tyr til sinne og frustrasjon. Ja. Og da, derav får vi volden også, ikke sant? Mm. Så dette et spørsmål som henger sammen med mange ting. Hvorfor gutter og menn i større grad er voldelig enn kvinner, handler også om måten de behandler følelser på, som jeg tenker er også en strukturell ting. Mm. Altså, vi har en forventning til at menn ikke skal være pysa. Ja. Ikke skal klage. Vi har jo begreper som man-flu, ikke sant? Mm. Ja. Som viser at menn klager mer og er i forkjølelse. Ja. Jeg tenker jo sånn der med... Jeg tenkte på her om dagen det her med vold, og det er veldig, nå er det også, ser det sånn, NRK Super også har jo sånn kampanje med vold blant barn og foreldre som er voldelige med hverandre og sånne ting. Også. Og nå er det, jeg tror man glemmer litt oppi det, jeg vet ikke hvor jeg skal sy det her inn i sammenhengen, men at, at vold er jo noe ekstremt naturlig med oss, noe vi sannsynligvis har, som har vært dagligdags og helt vanlig for oss i sikkert alle tider. Og det der med at vi, som du sier da, at vi kanskje, altså menn har mer eksternaliserer, var det ordet du brukte, ja, for å få det ut. Altså det er jo, tenkte jeg med en gang sånn, ja, ja, det er jo, vi har et fotballlag hvor damene aktivt sender gutta på trening, sørger for at de får spilt den fotballøkta, for da er det så mye krangling, slossing og banning, svetting og knuffing da. For, og etterpå så er alle veldig avslappet og veldig godt humør og gode venner, og at man får liksom stima ut da, som er kanskje det vanligste uttrykk vi bruker. Det er en veldig viktig greie, og jeg merker det selv også, hvis ikke jeg får stima ut med gjennom mellomrom, så plutselig kan det smelle at du blir veldig irritert på ungene dine, eller på partneren din, eller på køen, eller hvor som helst andre steder. Og det er det med, om det ikke er akkurat vold, så er det i hvert fall noe med det her med å få utøve den der energien og det der et sinnelag, noe vi sannsynligvis har gjort i ulike former, kanskje i form av jakt, hva vet jeg, altså, men det er noe inni der som tydeligvis må ut da. Og det med at vi selvfølgelig at vi styrer unna vold i alle mulige sammenhenger er jo bra, men vi må ikke glemme at det er ikke noe som bare bor hos noen få mennesker. Jeg tror det er noe det mest naturlige i oss er å være voldelige. Ja. Og bare se på hva vi liker, underholdning må jo være et... Altså hvis det ikke er vold i underholdning, så er det jo i hvert fall... Jeg er ikke sikker på om jeg vil være med og slå et slag for volden, men jeg tenker på det maskuline overskuddet da, som ja. Du snakker om, ja, ja. Som for eksempel i fotballen. Det er interessant, jeg synes det er veldig interessant hvordan på en måte det i enhver form nå om dagen blir liksom... omtalt som toxic masculinity. Jeg husker for eksempel den der, jeg vet ikke om du fikk med den lille videoen på bare noen få uker siden på Dagbladet av en gjeng med gutter i et annet sted i Kyst-Norge med en fjellknaus som skjøv ut en gigantisk kampestein ut i havet. Så du den videoen? Nei. Den ligger på Dagbladet. Kjempegøy. Ja, ja. Altså de har funnet en gigantisk stein, og så er det liksom 10 gutter, eller menn da, jeg tror det er sånn tidlig type, ja. Som liksom skyver, liksom de får velta den ned bakken, og så ruller den, du ser hele bakken den ruller, ikke sant? Gigantisk sten. Og så ruller den altså ned i havet. Mm. Og det var en ene artikkel etter det andre, selv på Facebook, av folk som sa sånn, så barnslige menn, og tenk om det var noen der nede som kunne bli slått ned, og dette er jo helt forferdelig at han gjør, og dette giftig maskulinitet og sånt. Mm. Og så tenker jeg at liksom, det var helt synlig at det ikke var noen der nede, du ser jo på videoen. Mm. Ja, de har jo totalt oversikt. Det er ikke sånn at du prøver ikke å rulle den steinen på et hus eller dyr, du ser det jo liksom. Hva er problemet? Hvor er det ordet kommer fra? Det irriterer meg, det toxic masculinity-ordet. Hvor er det dukket opp egentlig? Er det sånn universitet i USA-sammenheng? Ja. Er det liksom noe av det safe space-segmentet? Ja. Jeg skjønner det ikke. Altså, hva er toxic masculinity? Hva er det for noe? Er det noe toxic motsatt vei også, eller? Ja, det er det. Nei, jeg tror det er nok, som du sier, en del av den der venstre side, universitet, campus, liksom,
politisk korrekte miljøet som på slutten av ja, rundt 2010, tenker jeg. Jeg tror det da virkelig skyter fart da. Og det da man begynner å snakke om du skal sjekke privilegiene, ikke sant? Og man begynner å snakke om at det skal være safe spaces og alt det der sånn. Det tar til rundt 2010, så vidt jeg har skjønt. Det er en veldig fin bok om det som heter Kill All Normies. Jeg vet ikke om du har hørt om den. Men den beskriver hvordan på en måte den handler på en måte om internettkrigen da, mellom venstre og høyre side i USA og hvordan det der oppstår og hvordan du kjølvannet av den der venstre side politisk korrektheten får incels og men go their own way og den type bevegelser som en konsekvens av det liksom. Som jo er da om ikke en sånn et arnested eller grobunn for terrorister eller våpendesperater og folk som er ikke det som liksom oppskriften på de som bare går apeshit på skoler og skyter vilt rundt seg er de gutta her som er utstøtte uten å tenker at det er sikkert veldig komplekst men det vi ser vi har hatt flere skoleskytinger og selvmord også som kan knyttes tett opp til incel-bevegelser, ja. Mm. Og den der unge menn som mener at de selv på en måte har blitt satt utenfor ja. Av kvinner. Mm. Så det er jo sånn ekstrem narrativ, selvfølgelig. Ja, men er det det gjennomgående at de skylder på kvinner at de har endt opp på det stedet i livet? Kvinner som ikke velger de, og menn som tar alt. Ja, ok. Så det komplekse her er jo liksom på en måte, altså vi snakket om det her tidligere, ikke sant? At liksom, jo, men det er jo, altså det er jo ikke helt ute å påstå at det er skjevt på en måte. Mm. Så spørsmålet er jo liksom, hvordan forholder vi oss til det? Tør vi å ta inn det? Og tør vi å snakke om det i kjønnsforskninga, i liksom måten vi betrakter på hvordan kjønn utspiller seg? Mm. For hvis det er sånn at menn må konkurrere mer, for å få en partner, hvis det er sant. Så får jo det selvfølgelig store konsekvenser for hvordan menn spiller ut kjønn, måten vi er kjønn på. Og det tenker jeg er noe som er veldig pussig, at av all den gigantiske mengden av kjønnsforskning som eksisterer, så er det veldig lite som handler om det, eller tør å liksom berøre det. Dette handler om hvordan kjønn utspiller seg og skapes, ikke sant? Og hva som definerer mann og kvinne. Mm. Og du mener at mangelen av det kommer på grunn av at det er de som driver med kjønnsforskning, det er 9 av 10 kvinner som er helt dominert i den forskningsgrenen? Det gjør det i hvert fall ikke bedre. Det er klart. Det er jo et dilemma at veldig mye kjønnsteori er skrevet av kvinner. Ja. Det aller meste, liksom. Men hva er kjønnsforskning og kjønnsteori? Er det et veldig troverdig felt, eller er det liksom et forskningsfelt liksom i barndommen? Eller, jeg vet veldig lite om det, men nok til at jeg liksom er ganske skeptisk til det. Nei, altså jeg har alltid, siden studiene på 90-tallet, så har jeg vært veldig sånn, interessert i kjønnsteori. Altså, jeg synes det er veldig mye fint der, virkelig. Jeg vil jo påstå at liksom feltet begynner med Simone de Beauvoir, det andre kjønn, utgitt på slutten av 40-året eller begynnelsen av 50-tallet hvor hun liksom gjør en analyse av kvinnas posisjon da, og hvordan på en måte kvinna går inn i det hun kaller en slags tjener eller slaverolle og mannen går inn i en herrerolle liksom. Og så sier hun at kvinna må selv ta ansvar på måten de kjønn på altså du må velge selv om du skal ha barn eller ikke, for eksempel ja. Du må gjøre et aktivt valg. Og det valget har ikke kvinner gjort til nå, sier hun. Så det er jo liksom, like etterpå liksom, så får du p-pillene og prevensjonsmidler, sånn, som gjør det enda enklere å velge. Ikke sant? Så det er jo liksom utgangspunktet for feministisk teori, eller kjønnsteori da, som av og til kan være det samme, men ikke nødvendigvis. Og så er det jo liksom, mens kjønnsteorien som sånn, forsøker jo gjerne å beskrive hvordan utspiller kjønn seg, hva er kjønn, men veldig mye kjønnsteori er jo kanskje mer opptatt av sosiale element av mye kjønnsteori i dag, mener jo at kjønn primært er noe sosialt betinget.
Ja, ikke sant? Det jo identitetspolitikk. Ja, at ikke dreier seg, altså, mange kritiserer jo kjønnsteori for å være for lite opptatt av biologi, for eksempel. Ja, ikke sant? For det den store liksom, clash nå er jo biologi versus social sciences, er ikke det som er liksom... Jo, men samtidig så må vi også huske der at det finnes kjønnsteoretikere som er opptatt av biologi også, for eksempel Camille Paglia, som er en av mine store helter, som skrev en bok som heter Seksuell persona på 90-tallet, begynnelsen av 90-tallet, som da, hun er også feminist, men hun er fra et helt annet perspektiv, og sier sånn at, nei, det er menn som er liksom kulturbyggere, og orden, mens kvinner er liksom natur og kaos. Hun sier det. Men hun er feministisk tenker innenfor den måten å tenke på. Hun sier at ja, men kvinner skal ta seg til rette og skape seg en posisjon i samfunnet og bruke den friheten som er gitt dem. Så det er veldig viktig å huske når vi snakker om feminisme og kjønnsteori at det finnes veldig mye rart i veldig mange forskjellige retninger. Men igjen, det finnes veldig lite som er skrevet om og av menn. Ja, riktig. Synes du ikke det er problematisk når kjønnsforskningen mer eller mindre ignorerer helt elementære, fundamentale ting i biologien, og setter det på en måte litt til side, så vidt jeg har skjønt, er liksom, er det mer en ekstrem innenfor identitetspolitikken? Altså, jeg skjønner spørsmålet ditt, og jeg synes det er problematisk at biologi ofte liksom avvises. Samtidig så synes jeg at det er også interessant å undersøke hva med kjønn er såkalt performativt, som man ofte sier. Altså, hva er på en måte en kontrakt som vi lærer oss å spille? Skjønner du? Ja. For det er jo ikke sikkert at alle måtene vi er menn eller kvinner på er nødvendigvis noe som kommer fra naturen. Det er jo kanskje en del kulturelle koder. Så hvis du ser på mannen, ikke sant? Ser på mannen på begynnelsen av 1800-tallet, den typiske liksom, romantiske mannen, ikke sant? Som er flanør med store skjorter og liksom snakker om, skriver poesi og er veldig opptatt av følelser og alt det der, ikke sant? Så det er en mann som på en måte i større grad har de typiske kvinnelige kvalitetene av i dag, da. Eller ikke i dag, men på 50-tallet for eksempel. Så hva menn er, har jo variert i veldig stor grad i historien. Men med det så mener ikke jeg å si at liksom vi kan avvise biologi, men jeg synes også interessant å se at kjønnsroller faktisk har endret seg gjennom hele historien. Så jeg er veldig kritisk til forestillingen om at liksom menn har alltid vært sånn, eller kvinner har alltid vært sånn, fordi det er ekstremt forskjellig. Og det er jo klassisk samtale på jobben min, da. Der er det jo, jeg jobber i NRK, og der er det jo åpenbart en helning mot venstre hos de som jobber der. Og der er det jo, der proklameres det jo høyt i korridorene at de som skal få barn, da, som snakker jo veldig mye om at de skal få barn, de skal ikke ha noen farger eller noen på en måte sånn kjønnsmarkører på barnerommene. Det skal være nøytralt, og dette her, vi skal ikke, hvis han har lyst til å gå med kjole, så skal han få lov til det, og hvis hun har lyst til å gå med gutteklær, så skal det være helt ok. Ja. Og jeg på en måte, jeg har ikke noe mot at foreldre liksom vekter det ene mer eller mindre, men at de er så utrolig opptatt av det, det er jeg litt usikker på hvor sunt det er. Ja, men, altså, men, ja. Er det så bra liksom, å egentlig, altså, tenke så mye på den ytre tingen der? Jeg føler det sånn, det der går seg litt til, tenker jeg sånn, på en måte hva barnet foretrekker, og du ser det. Jeg har to døtter som på en måte velger det framfor det veldig fort, uten at vi egentlig har prakket så veldig mye i mitt hodet. Da. Mulig at kanskje vi har vært litt mer konvensjonelle enn vi tror, men altså, jeg tror det går seg veldig til av seg selv, men som bruker så mye energi og tankekraft og diskusjoner på å prate om det der, framfor kanskje ting som er viktigere, da. Er det, jeg vet ikke hva, det er så lurt, men det er litt sånn, jeg føler det er en veldig urban greie, det der med farger på rommene til barna. Ja, ja. Så jeg sier nå at jenten min har rosa sovrom, da blir det himmelig folk med øya på jobben min. Alle bør ha grå farge. Ja, det skal være... For at du maler rommet senere, og det blir 4 år. Skal du få, ja, da skal du velge. Ja. Men der, tilbake til, jeg synes jo det er kjempeinteressant å snakke om det. Og jeg tenkte jo ikke, jo mer egentlig jeg lærte om deg, både som researcher før det, podcasten her, og boka ditt, så var det sånn, ble jeg jo litt overrasket å si at faktisk, du har jo vært et feministisk standpunkt, utgangspunkt nesten hele ditt voksne liv, som du skriver. Så det jeg også tenkte var litt sånn spennende å høre om nå, er jo hva er det med din feminist ståsted? Hvor er det liksom,
skille og distinsjon går til denne nyfeminismen som du ikke så fan av, for å si det på folkespråket. Altså det jo der, det det noe du skriver veldig mye om, at den nyfeminismen på vei å ta hele likestillingsdebatten og prosjektet på vei I feil retning, forstår jeg det riktig da? Ja, jeg skal være forsiktig med å generalisere for mye da, men altså, jeg opplever at veldig mye av den feminismen som har gjort, vært synligst da, fra 2000, har jo, det ene jo det der med at veldig mye av det som har blitt kampsaker er jo enten å slå inn åpne døra, for eksempel som vi var inne på om lønn, ikke sant? I dag så, altså NOU-rapporten fra 2009 tror jeg det, viser at nå det lik lønn for likt arbeid for menn og kvinner. Det det. Det har liksom staten selv utredet og konkludert med. Ja. Så da det litt merkelig at vi fortsetter å snakke om at det skal være likt lønn for likt arbeid. Det finnes. Vi kan selvfølgelig snakke om at kvinner bør jobbe mindre deltid og mer fulltid og mer overtid, ikke minst. Mm. Sånn at de får like mye lønn som menn, det kan vi snakke om. Men det en annen samtale. Ja. Så en ting liksom det, at liksom man fortsetter å prøve å sparke inn og åpne døra. Det en ting. Den andre tingen at jeg opplever at veldig mye handler om som jeg nevnte I sted, altså en kamp om topposisjoner. Ja. At man liksom ser til toppen, at det det man snakker om, og synliggjøre. Og I liten grad liksom handler om solidaritetsprosjekter med de på byen. Og så den siste tingen, som jeg tenkte skulle ende, som jeg brukte 2 sekunder på å tenke om, hva? Ja. Jeg kommer til det. Ja, det morsomt, jeg har jo notert akkurat de to punktene, jeg har jo notert interlandet her også. To ting som plager meg, skrev på notatet min her. Og det jo, til du kom på det skal si, så det jo, vi snakket egentlig om det stedet, men jeg føler jo spesielt med det konstante toppleder- og styrefokuset, så det liksom, jeg føler det speiler liksom hvilke interessenter og kvinner som jo en veldig liten del av befolkningen, som pusher disse ideene her, og skrur egentlig debatten den veien der. Jeg synes jeg jo sier litt om hvem som aktive I samtalen, og når vi gang på gang havner I den lønns-toppleder-samtalen. Da. Ja. Ja, det ja. Og det liksom, vi begynner å få en slags sånn, en del profilerte feminister som tilhører et sånn ekstremt privilegiert del av norske befolkningen, ikke sant? Ja, ja. Veldig rusta, så blir det liksom corny. Ja, og de snakker ikke for alle disse kvinner som har lavt lønn I yrka, ikke sant? Mm. Eller for innvandrere kvinner som ikke kommer seg I jobb. Yes. Det jo ikke det de snakker om, liksom. De snakker om at de ikke fikk humorprisen, liksom. Mm. Og det... Så, men ja, den tredje tingen jeg tenkte på, ja, ja. Det altså dette, som jeg også problematiserte I MeToo-artikkelen, at vi ferdig med å liksom gjenfortelle en historie om at kvinner utsatt, og mann overgriper. Mm. Og at vi forteller den historien uansett på en måte hva slags materiale vi har. En av, altså, her kan jeg nevne masse eksempel, men et eksempel hvordan vi de siste 10 årene, avisene spesielt, har skrevet artikkel etter artikkel om hvordan kvinner som står frem I offentligheten, med på debatter I offentlige personer, blir trakassert. Ja. Det noe vi har blitt fortalt I lang tid. Men de undersøkelsene vi har, fra Fritt Ord, og den andre fra et annet institutt på universitetet, som jeg også refererer til I boka, de viser jo at menn på nett eller I offentlighet blir faktisk oftere trakassert. Mm. Det for at menn mer aktive I debattene, at de også da utsetter seg for mer juling, at de eksponerer seg for mer tyn? Så skjønner jeg at det drar opp statistikken? Ja, det noen som mener det, at det fordi menn går ut hardere, men vi har ikke helt sånn, vi har ikke noen åpen, det tror ikke jeg vi vet helt. Mm. Men jeg synes bare det faktum da, at liksom menn oftere blir utsatt for hets på nettet, og de også oftere blir utsatt for alvorlige, for eksempel trusler, i større grad enn kvinner, men likevel, så blir den fortellingen, eller fokuset blir at kvinner som står frem I offentligheten blir alltid hetsa eller utsatt for trusler. Mm. Det er en veldig sånn corny situasjon, som ikke har bakgrunn I forskningen. Ja. Men selv forskerne selv, når de legger frem tallene, tenderer til å vise til liksom, hvordan kvinner blir utsatt. Så den narrativet, den fortellingen så sterk. Da. Bunner det så rett og slett ned I at det så
det så lett å gå det narrativet fordi at liksom det så utrolig fysiske forskjeller mellom menn og kvinner, at mannen per definisjon mye større og har mer muskler og jo mye sterkere enn kvinnen, sånn helt fysisk sett. Så tenker man at det er en maktskjevhet i at mannen er mer fysisk enn kvinnen. Da. Og så bruker man den skjevheten i andre ting, i tallene, i utgangspunktet, at det makes sense når man setter fram en statistikk. Da. Tenker høyt her. Ja, jeg tror kanskje det er et element, men jeg tror, altså jeg tenker at fortellingen har en tendens til å bli gjenfortelt bare. Ja. Altså når vi først har en lesning av virkeligheten eller en forståelse av hvordan ting henger sammen, så har vi en tendens til å forsterke den heller enn å stille spørsmål ved den. Mm. Jeg tror kanskje også det på en måte. Mm. Men hvordan dette startet? Altså det er klart at det at mann er sterkere, fysisk sterkere enn kvinne er jo et utgangspunkt for mange av disse tingene vi snakker om. Mm. Men samtidig så har vi jo liksom ganske lang tid levd i en type samfunn hvor fysisk styrke ikke nødvendigvis er noen særlig vinnende egenskap. Men det er sant. Det er jo ikke, vi trenger jo det veldig lite i dag. Ja, ja. Jeg tenkte mer som en sånn bakomforliggende, sånn et bias på en måte. Ikke det at det på en måte det er tingen, men... At det er en slags psykologisk mekanisme? Ja, mer sånn der at ja, at mannen er fysisk overlegen kvinnen, og da tar vi utgangspunkt i at kvinnen alltid er utsatt for å bli voldtatt, banket opp av mannen, rent teknisk sett. Liksom. Ja, ikke sant? Og at mannen tror at han må forsvare med livet som innsats. Mm. Og gjør det. Mm. Altså 95% av alle arbeidsulykker som ender med døden er menn. Ikke sant? Så de tror jo åpenbart at de må dø for fellesskapet også på en måte. Mm. Og kriger er jo menn gjerne kanonføde. Ikke sant? De første som flyr ut. Ja. Unge menn. Og så er det jo hva jeg tenkte på her da. Nå mister jeg det her. Mister jeg tråden. Gikk rett inn i krig jeg nå. Rett til krigen? Ja. Jo, men det der med krig er jo superviktig tema, tenker jeg da. Det er superviktig. Altså hvordan hver gang liksom, det har oppstått krig, jeg ble veldig nysgjerrig på Første verdenskrig når jeg skrev boka, så jeg begynte å researche litt da. Og det som er superinteressant der er jo England. Mm. Når England ble med i Første verdenskrig, mm. Så hadde de jo nesten ikke noe ordentlig hær. Mm. Fanns jo nesten ikke. Det er veldig morsomt. Jeg sitter og hører på Dan Carlin Hardcore History 1, da, som da handler om nettopp hele oppspillet til første verden. Ja, sier du det? Og hvordan de fikk opp en her ja, til å stå? Ja, det kom jo lengre ut. Det er mer som forspillet nå, hvor faktisk sterke britene var, med hvor svake de var. Ja, og han er, utrolig. Og han der tyske Otto von Bismarck, han sa at de hadde jo åpenbart verdens mektigste flåte. De hadde null problem med å kontrollere haven og kontrollere øyeområdet sitt, men hvis engelskmennene skulle gå inn på tyske territoriet, så hadde de sagt bare sånn, ja, men da tar vi bare og arresterer de med politiet vi har, fordi de er så få. De hadde så liten her, så de var veldig slagkraftige, liksom, lite slagkraftige på land da. De hadde mektige marinen sin. Og det er superfascinerende. Og det som skjer, ikke sant, det er at liksom, på bare noen få måneder, så greier man å stable opp en hær på millioner menn, ikke sant? Ja. Gjennom vervekampanjer. Yes. Og disse mennene er ofte gutta. Altså gutta løy på seg flere år nedover. Altså du fikk gutta som var liksom 14, altså du måtte være 18, mm. men du hadde gutta som var 14, ned i 13-årsalderen, mm. som løy på seg liksom flere år for å få varme i krigen. Mm. Og dette var menn og gutter med like krigserfaring som norske menn og gutter som ikke har vært i militær i dag, ikke sant? Mm. Som vil ut i krig og dø for landet sitt. Ja. Og det at liksom, kulturen så raskt kan etablere en innstilling hos menn om at vi skal ut og dø for nasjonen, og for folket, og for familien, og for kjæresten, liksom. Mm. Og jeg tenker at liksom, jeg er ikke så sikker på om vi er så veldig langt unna der i dag, hvis det virkelig måtte til. Stille mennene opp og vil ut og dø. Det kan godt være at vi kan etablere en sånn type kultur ganske fort igjen. Og hvis det stemmer, så betyr det at vi har en slags iboende offerkultur. Ja. Som er liksom gjengs over, og som spesielt menn på en måte da, føler seg kallet til og rett og slett offre. Liv for flokken. Ja, liksom. Ja, er det. Fordi vi ser jo gjerne på noen kjønnsstudier og sånne ting som er kanskje 30, 40, 50 år gamle, og vi sammenligner med situasjoner fra 100 år tilbake i tid, og så er det jo
är vi en art som har levt I hundratusenvis av år och så baserar vi liksom det med att män det att vi diskuterar eller problematiserar att män är först ut I krig är ju sannsynligen en ganska vill jag tippa en tidlös gränslös mekanisme mellan grupperinger att det är naturligt som sker att de är först ut I fronten. Men det är inte säkert att det är Du tror inte det? Att det inte är tidlös eller gränslös. Alltså en krig som föres med droner liksom. Och jag sån att faktiskt teknologin nu är första bølgen och inte sen. Ja, det vill ju också make sense på något att nu vill ju en global eller en kontinental krig se helt annorlunda ut. Det tror jag rätt. Och utvecklingen av krigsteknologi gör ju att det är helt andra färdigheter som står på spel på något sätt. Mm. Så och jag tänker att liksom det är också en sån central del av likställningsdebatten. Vi måste snacka om varför ska vi ta för givet att män ska offra sig? Är vi lika offer med? Varför ska jag göra det bara för en man? Mm. Det är en absurd förväntning. Mm. Ja, nej det jag lurer på. Jag tänkt på det själv och sån vis man så vi hamnar I krig då. Så jag är ganska säker på det är väl de man sänder väl ut I fälten och de man har allerede som professionella soldater och så är det väl de unga och de familjefäder blir väl gärna satt på ammunitionsproduktion och mer liksom nyttiga formål eller unge men det var I alla fall det som skedde första världskriget I alla fall under den franska revolutionen så var det ju då var det ju tog det ju hela befolkningen alltså då var det bara alla skulle med. Ja. Men då var det gifte män och äldre män de gick in på vapenfabriker och gjorde mer sån arbete och alla andra var bara med sig ut med det. Kan du tänka på? Ja. Kanske kvinnor, vi bara fler kvinnliga dronepiloter är det så där. För jämna lite ut. På lite krigsskyldfördes de alla. Ja ja ja. Nej men jag syns det där är superfascinerande och det är också superfascinerande hvordan hver gång vi som har tagit upp det där med alltså nu har vi ju likstilt verneplikt I vart fall teorin I Norge, ikke sant? Ja. Hvordan fungerar det egentligen? Det är jag inte helt säker på, men det virker väldigt enkelt att slippa undan uansett. Ja, gör det. Är det mycket enklare nu? Ja ja. Husker jeg prøvde, men jeg fikk ikke til. Den gråtingen hos presten, jeg fikk meg ikke til å gjøre det. Jeg stod, du prøvde? Ja, nei, jeg tenkte, jeg hørte kompisen min som var inne før meg, og sånn, her kommer jeg lett ut, jeg bare grein hos presten. Så tenkte jeg, jeg var veldig lite keen på, liksom, jeg hadde lite forventninger til militæret, og tenkte sånn, ja, skal jeg gjøre det også da? Hvordan gjør jeg det? Altså, men jeg hadde ikke denne juge, den bløffemekanismen I meg, så jeg prøvde meg på en patetisk unnskyldning, tror jeg. Og så sa han, dette går ikke, du må bare stå I det. Så sa jeg, ja, ja. Ja, greit. Så det var det vel kanskje inni meg greit å bare ta det året. Men, Hvor ble du sendt da? Jeg var på Gjørstamon. Ja. I en vakttropp endte jeg opp I. Jeg var først I en rekrutt på sånn telekommunikasjon, og så greide jeg å lure meg inn på en meget lukrativ turnusordning I vakta på Gjørstamon. Ja. Det var jo den gjengen som, jeg vet ikke om du husker det, at det kom på nyhetene og på nytt og diverse steder, at det var en gjeng som drev og lagde videoer fra Gjørstamon. Som tøysevideoer. Vi var veldig opptatt av Jackass på den tiden der. Ja, så gøy da. Så vi lagde jo Jackass-videoer I militærleiren, og de lekka jo selvfølgelig et par år etter at vi var ferdig militæret. Så da var det VG, TV2, NRK, alle ringte meg på samme dag, og toppsaker overalt. For det hadde vært innbrudd på Gjørstamon, det hadde bestjert en haug med AG-3'er, altså en kriminell bande som hadde brekt seg inn I leiren og stjelt, og så lekka den videon som en detta vakta på Gjørstamon och det var sån gäng som körde in I bommen och urinerade ut från vaktbua och hoppa utanför tak och bara bajas så det så helt elendigt ut för försvaret då I en NATO-leir att den gängen där drev och alla var identifierbara på videon liksom ja det var det gøy. Ja det var så var något vi sände ju inte in I videon till pressen det var ju någon vi hade en fanskare som hade någon sa att 10 000 på VG-tipsing der da, så det var morsom, det ble vår militærprøve, så jeg har ikke blitt kalt inn til rep da. Nei, du har ikke det da. Jeg har ikke blitt kalt inn til noe militær repetisjon. Jeg sendte brev med en gang etter jeg har vært hos, jeg var på Finnmarksvidda på Porsangmoen. Oi. Og da sendte jeg brev til militæret etterpå. Jeg angrer på at jeg har vært I militæret, jeg vil nekte. Og da fikk jeg, da ble jeg skrevet ut. Etter du var militær? Ja. Jeg virkelig angret. Jeg bare tenkte, hvorfor gjorde jeg dette? Ja. Men fikk du ingenting ut av det? Følte du vokste du noe I det? Jo, jeg fikk mye ut av det faktisk. Ja. Så det var veldig interessant og utmattende, men jeg ble velferdssoldat da, etter hvert, I denne leiren langt oppe på Finnmarksvidda. Ja. Så jeg skrev leiravis og laget TV og sånne gøye ting. Ja, ja. Jeg fikk reise mye og bli kjent med Finnmark og sånt. Ja.
Så det var veldig interessant det, og også det guttefellesskapet er jo, altså det er ikke så ofte man søker seg inn, eller jeg søkte jo meg ikke inn i hele tatt, men at man er et sted hvor det er bare midt på fjellet blant 2000 menn. Mm. Og, bli kjent folk. Og 10 kvinner som er gift med 10 av de mennene. så det var jo, det er jo interessant det, altså. Lærte mye om det. Mm. Ja, det er liksom. Ja, jeg er enig. Også vennskap også, har jo faktisk ja. Vennskap som har faktisk vært etter læreren der, og det, ja, der må, mm. det der må være så ung 19-20 år, og bli satt på et rom med andre gutter, bli kjent, mm. finne ut av det her. Det er utrolig, det er, en, det er jeg synes, en av de beste mekanismene å ta gutten ut fra soverommet, ut i den virkelige verden, ja, og faktisk nå er det andre menn som forteller deg, eller kvinner da, forteller deg hva du skal gjøre. Jeg husker det var ganske hard sånn greie for meg å svelge, liksom at det sto folk og fortalte meg hva jeg skulle gjøre. Og jeg var sånn som systematisk lot være å pusse skoen og tok på feil hodeplagg bare for å irritere befalet. Ja, jeg kunne også være litt på den samme vann. Ja. Og så jeg ble stoppet at jeg ikke hadde spist opp all maten, at det lå noen champignon på ytterst på tallerkenen. Ja. Da ble det, da kjente jeg at det sto en eller annen sånn yppling som var 3-4 år eldre enn meg da. Så sto der og sa at jeg måtte gå tilbake og svelge med de der champignon. Da kjente jeg at det kokte i meg. Ja. Tror jeg tror du drylet det under et bord eller et eller annet. Bare var fullstendig opportunistisk da. Du var, ja, ja. Var ikke vant med det der, liksom, det der med å bli fortalt. Men jeg tror det var sunt. Jeg tror det var bra. Og det er jo... Ja, ja. Det var faen ikke noen jenter i læreren. Det var jo som så, 4-5 stykker noen som bodde på et rom. Eller, og det er jo... Nå er det jo 50-50. Jeg må jo tro at det... For, jeg tror ikke det er 50-50, altså. Nei, jeg skal si 70-30 da, bare for å... Ja, jeg vet ikke. Altså, dette vet jeg ikke. Men, nei, det, kanskje 70-30 er kanskje mer realistisk ja. Sted da, men husker du, det var jo sånn der med menn og seksualitet i militæret, det skjedde jo noe veldig spesielt med oss, men du ble jo helt ensporet. På når du først så en kvinne da etter 14 dager, så var det jo liksom nesten sånn dyrisk stemning i læreren. Det var helt merkelig, fordi det, og når vi var ute på byen med den militærgjengen som bare var med hverandre og gutter hele tiden, så var det liksom et helt annet, mye mer, ja, kanskje det var det toxic masculinity som bare kom ut der med gjengen der. Jeg vet ikke, men det var sånn, det var, tenkte jeg det der, den tida der med veldig... Jeg ble litt sånn aseksuell, jeg. Ble du aseksuell? Yes, ja, men jeg følte folk ble bare mer og mer ustyrlig kåte av å være i militærleir. Og... Men jeg debuterte seksuell veldig sent også, ja. Jeg er veldig, veldig sent ute med alt. Men ja, nei, jeg synes det var mye sånn. Ja, jeg følte det, og da det først liksom var jenter i nærheten eller i sammenheng med et eller annet, så var det liksom, da gikk folk litt over styr. Altså. Jeg tenker, men hvordan er det liksom i forhold til nå, hvor det er mye mer tettere konsentrasjon av jenter og gutter i læreren? Sånn. Er det liksom mye mer interaksjon sånn, kjærlighetsmessig og seksuelt, og er liksom... Helt andre spilleregler da. Jeg undrer meg litt hvordan det er, og gutter oppfører seg litt annerledes, kan vi si, når det bare er gutter, enn når det er en mix med både gutter og jenter. Godt spørsmål. Jeg vet ikke, men en ting jeg tenkte på, jo, ja. Det der som er, altså, i forhold til liksom, hvordan vi forholder oss til allmenn verneplikt, altså, jeg er helt inne med at liksom, det der med å være militær kan ha mange positive sider, men jeg synes at det har vært interessant, hva jeg skulle si, at det er interessant hvordan feministiske organisasjoner har vært mot likestilt verneplikt, relativt konsekvent. Ja. Og det synes jeg er interessant i forhold til det der med hvem skal offres når det er krig. Ja, det er litt interessant. Ja. Hva er ditt standpunkt på det, eller har du vært på det samme standpunktet der? Nei, jeg synes det er naturlig i dag at vi har likestilt verneplikt, ja. Ja. Absolutt. Fordi, altså, hvorfor er det sånn at menn, altså, som en gruppe i kraft av kjønnet du er født med, så forventer vi at liksom, de skal offre livet? Ja. Og hvorfor forventer vi at liksom, ja, de skal bli tatt ut til ett års verneplikt? Mm. Altså staten legger beslag på kroppen deres og krever at de skal liksom, bruke ett år av livet sitt liksom, i militærtjeneste. Det er egentlig veldig corny at det har skjedd helt opp til vår tid. Mm. På kjønnet grunnlag. Ja. Men, er det historisk grunnlag? Jo, men det er jo på grunn av kjønn. Ja, okay, ja, det er to sider samme sak, kanskje. Men, altså, hvis vi virkelig skulle tenke at liksom det skulle skje på basis av ferdigheter, da. Ja. Jeg kjenner mange kvinner som banker meg. Ja, men... og som vil være mer egnet i krig enn meg. Ja, ja, ikke sant? Men kanskje hvis du ser i de store tall, så vil jo...
en gruppering med 100 mannesoldater være mye mer robuste for, for kanskje for krig enn tror mer kvinnelige. Iallfall, hvorfor da? Kanskje i mer mindre teknologisk forstand enn altså i før, hvor det var kanskje mer fysisk utfordring. Det er tilbake til det fysiske da. Bortsett fra at det nå, jeg er ikke sikker på at det, liksom, i en høyteknologisk bakkekrig at 100 menn nødvendigvis ville utkonkurrert 100 kvinner, det er jeg ikke sikker på. Men fysisk fitte kvinner er jeg helt sikker på kan være mye like. Ja, ja, og de er noe beist, men de er det ikke så mange. Som fysisk fitte menn? Nei, det vil jeg ikke tro. Nei, det vil jeg ikke tro jeg er i nærheten. Det er mye dvaske norske menn. Det er det også. Vi er i toppen, ikke sant? Det er, sant? Det er ekstreme på topp og bunn. Men, nei, men det er jo bare ta tverrsnitt av befolkningen, så tror jeg det er jo ikke mange kvinner over 1,90. Så du vil helst ha likse, du vil helst ha militære for menn? Nei, jeg har ikke noen formening om det. Jeg bare tenker høyt her. Jeg har aldri lagt meg opp et standpunkt på, på førstegangstjeneste i militæret. Der har jeg egentlig ikke noe, nei, men det som noe å nå si. Men det som er interessant er da, i forhold til det der med liksom, fortellingene vi har om kjønn, er at liksom, der skal det ikke være likestilt, men andre steder skal være likestilt, hvis du skjønner. Altså, det er liksom hvor det er convenient skal det være likestilt. Mm. Og det er jo egentlig sånn et fortrinn sånn karrieremessig også. Man begynner ut i høyere utdanning eller i yrkeslivet mye tidligere enn en mannen også, som da blir gjerne hengende et år eller et og et halvt år etter, etter den verneplikten da. Så det er jo, ja, det er jo også et moment da. Og det er jo helt, det er legitimt å kjempe for klassiske, tradisjonelle kjønnsroller også. Ja. Det må det jo, altså, det må jo være lov, men, men ikke lat som om ikke lat som om du får likestilling da, tenker jeg. Ja, jeg synes det var interessant. Det visste jeg faktisk ikke, at det var en motstand mot det. Nei. Jeg ville tenkt at det var nesten mer fra militært hold. Jeg har aldri tenkt så mye over det. Men skulle vi snakke om patriarkatet? Patriarkatet? Ja. Ja. Hva er ideen om patriarkatet? Det er jo noe jeg har sett du også har skrevet, du kommer igjen i kronikken dine, og som er jo en klassisk sånn feministisk nesten skal vi si kamprop ned med patriarkatet og for alle som hører på kanskje ikke vet helt hva patriarkatet er om vi skulle bare sagt kjapt gitt en forklaring på det. Ja, altså begrepet patriarkat kommer jo egentlig fra sosiologien. Max Weber karakteriseres ofte som den første sosiologen som beskriver patriarkatet som samfunn hvor titel og verdier for eksempel går fra ene generasjon til andre via mann. Altså, hvis du er bonde så blir sønnen din bonde. Hvis du er håndverker så blir sønnen din håndverker. Det er en typisk patriarkalsk ordning og hvor gutten arver faren. Ja. Sine verdier. Så det er innenfor sosiologien. Så feminismen på 70-tallet begynner å bruke begrepet patriarkatet om, som en slags betegnelse på at samfunnet som sådan er styrt av det som gjerne beskrives som patriarkalske strukturer, altså. Og dette er jo etter at vi har fått nye lover, ikke sant? Så på 70-tallet så er jo kvinner og menn likestilt lovmessig. Men da er det da mange begynner å snakke om at ja, men ok, vi er likestilt lovmessig, men hvis du går inn i familien, så ser du at der er faren fremdeles et maktutøvende monster. Mm. Og dette gir seg til uttrykk i mange forskjellige måter. For eksempel så kan du se det i familievold. Menneren holder familien på plass og disiplinerer familien med vold som ikke sanksjoneres av samfunnet. Og vi må jo også huske at 70-tallet fremdeles er liksom det der med familievold ikke et offentlig anliggende, ikke sant? Det å rise ungene dine kan du gjøre, ikke sant? Det kunne du gjøre helt frem til 90-tallet uten at det er ulovlig, ikke sant? Mm. Er det ikke lov lenger? Hva faen? Så det her blir altså en slags sånn altså, feminisme, noen feminister begynner da å hevde at liksom, familievold og prostitusjon og pornografi er uttrykk for hvordan menn forakter kvinner, eller i uttrykk for at kvinner er mindre verdt
og disse strukturerne gir seg uttrykk på mange forskjellige måter. Da. Mm. Så patriarkatet liksom en sånn analysemodell som forsøker å vise hvordan menn dominerer alle felter og har mest makt, og når den ikke makten er synlig lenger, så er den usynlig. Det er liksom hypotesen da. Ja, riktig. Og den motsatte side mener jo da at dette her er jo en illusjon. At den klassiske feministiske argumentet er at det patriarkatet lever fortsatt, vi må rive det ned, mens motsatt side sier at det finnes ikke noe patriarkatet, dette er bare illusjoner og et narrativ for å rive ned menn fra diverse posisjoner. Ja. Og så har vi oss som er liksom moderate i midten, som vil si at ok, selvfølgelig så kan du se at menn dominerer i en del sammenhenger, eller en mannskultur kan altså dominere i noen kontekster og i noen miljøer, men i noen miljøer så gjør kvinner det også. Mm. Så det er klart at det finnes strukturer hvor menn har mer makt, formelt og uformelt, men det finnes også mange steder hvor kvinner har det også, tenker jeg da. Og det med patriarkatet er jo kanskje enda tydeligere å se i andre kulturer, hvor hvor du ser mye sterkere lukka familier og strengere regimer. Absolutt. Det er vanskelig å krangle på at Saudi-Arabia er en patriarkalsk kultur, for eksempel. Mm. Men samtidig, hvis vi ser historisk på norsk kultur, så er det vanskelig også å finne sånn... Ja, altså det er mange som påstår at altså menn har alltid bestemt helt fram til for 150 år siden. Mm. Hvis du ser på Norge for eksempel, så har jo kvinner hatt en ekstremt fri posisjon helt fra vikingalderen. Altså vi ser jo liksom i middelalderen, ikke sant, så ser vi ofte i norsk litteratur og illustrasjon, så ser vi kvinner med nøklene, ikke sant, som er symboler for hjemmet, for alle ressurser. Mm. Nøklene er jo ressurser, alle ressursene på gården, liksom. Og vi har, fra de første lovene i Norge som vi får i middelalderen, så har vi lover som beskytter kvinner mot vold fra ektemann. Mm. Hun kan ta ut skilsmisse, som ellers ikke tillates, ikke sant? Mm. Vi har jo den første panskandinaviske herskeren, er dronning Margrethe, en kvinne, ikke sant? Snakker vi da sent til 1300-tallet, tror jeg. Så kvinner har hatt en enestående sterk posisjon i norsk kultur, og når vi kommer til 1700-tallet, så besøker jo Mary Wollstonecraft, som er den første feministen ofte omtalt. Hun besøker Norge på 1700-tallet. Mm. Og da beskriver hun Norge som det frieste samfunnet noensinne har sett. Yes. Så det er ingen tvil om at norske kvinner da, har vært i en unik posisjon helt siden vikingtida, hvis vi sammenligner med de aller fleste andre kulturer. Ja. Mm. Så det er også utrolig viktig å nyansere når vi snakker om okay, hva er kvinners plass i samfunnet, og at det er veldig vanskelig å generalisere på kryss av historie og kultur, liksom. Og det har jo vært, og det var litt som du sa innledningsvis, og det her med solidaritet ned mot de svakere, at det er jo ofte en kritikk også mot norske feminister, at de viser jo på en måte, eller konsentrerer seg veldig på en måte om det lokale og høystatusverdige tingene, og sjelden i den liksom solidariske retningen, kanskje mot andre kulturer og andre land, og heller bruker kreftene den veien, da. En tendens, ja. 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 Absolutt. Så det er jo liksom, så da, det er jo desto mer interessant, synes jeg da, at begrepet patriarkatet har jo egentlig ikke vært så veldig tilstedeværende i norsk likestillingsdebatt og feminisme. Det er først de siste 10-15 årene at det begrepet virkelig har begynt å bli brukt i samfunnsdebatten. Mm. Det har egentlig vært fraværende helt inntil det siste. Mm. Altså, noen brukte det på 70-tallet, men det var ikke, er gått tilbake og lest mye gamle aviser og søkt og sånne gamle databaser. Det er veldig liten grad at det dukker opp i den daglige debatten på 70-tallet. Hva synes du når ordet dukker opp i debatter og diskusjoner da? Synes du det er noe vi bør holde oss for gode til, eller gjør det mindre drar det fokus vekk fra de
viktige tingene, eller hva tenker du? Jeg synes jo egentlig at det gir uttrykk for en veldig sånn dårlig overfladisk maktanalyse, først og fremst. Mm. Som veldig upresist. Mm. Og som sånn, det sånn ord som, ja, ok, men hva mener du egentlig? Presiser heller hva du snakker om. Mm. Hvis du tenker at menn dominerer for mye i et felt, beskriv hvilke felt og hvorfor. Så det problematiske her er jo at liksom sånne begreper liksom blir hengende og liksom skal beskrive noe som egentlig ingen trenger å beskrive, for man kan bare snakke om patriarkatet. Mm. Så det er liksom det overfladiske med det, synes jeg er det store problemet. Mm. Generaliseringen. Ja. Jeg ser det dukker opp ganske ofte, jeg synes det er rett som det er i kronikker og diskusjoner, ja. Ennå. Ja. Og da tenker jeg sånn, er det... Det er jo liksom langt unna der samtalen kanskje burde være, tenker jeg hver gang. Ja, det begynte, det ser ut som, når jeg begynte å lese meg bakover og søke, så ser det ut som det begynte rundt 2011. Som en sannsynligvis så henger det sammen med Breivik. Ja, for det så du skrev, du sydde inn i hva var det, det kapitlet heter nå, den vanskelige feministproblematikken, hva var det du kalte det? Som jeg faktisk leste rett før vi møttes her i dag. Den farlige feminismekritikken. Ja. Mm. Men vil du snakke litt mer om det, eller hvordan var Breivik... Hva skjedde med kjønnsdebatten, liksom? Mm. Hadde han noen stor påvirkning på det? Ja, det tror jeg absolutt. Altså, en av tingene som Breivik er opptatt av er at liksom samfunnet har blitt femininisert, snakker han om, ikke sant? Mm. Han snakker om feministstaten, og han snakker om hvordan liksom, de tradisjonelle kjønnsrollene er jo han veldig positive til, og ønsker liksom oss tilbake til. Så det er jo den kombinasjonen av at du får en høyere ekstrem terrorist, som samtidig ytrer seg ekstremt kritisk til feminisme, gjorde jo at ikke bare man fikk øye på han, men også mange andre høyreekstreme som også er veldig sånn tradisjonalistiske kjønnssyn, ikke sant? Så plutselig på det tidspunktet så begynte man å lime alt som kan ligne av kritikk mot feminisme, eller disse kjønnsnarrativene, til ekstremisme. Mm. Så rundt 2012 har jeg oppdaget, så begynner man å bruke begrepet antifeminisme i større grad. Ja, det så skrev jeg. Jeg tror jeg aldri har vært borte i det. Antifeminisme. Og det var ikke det? Nei, ikke som jeg kan huske. Nei? Men det er ja, kanskje det er bare jeg som har oversett det totalt, da. Ja, det er ganske aktivt brukt, altså. Mm, er det, ja. I større og større grad. Noen år senere så nedsatte familiedepartementet, barne, likestillings- og familiedepartementet, tror jeg, eller noe sånt. De nedsatte en kommisjon som skulle finne ut hva kan vi gjøre med antifeminisme. Ja. Og da kom det til at da forsøkte de å beskrive antifeminister, og antifeminister er for eksempel alle som mener at vi nå er likestilt. Og antifeminisme trenger vi å bekjempe. De er veldig opptatt av. Og det var et bredt penselstrøk. Det er noen brede penselstrøk der som har vært problematisert av enkelte i ettertid. Mm. Men det er jo interessant hvordan på en måte... Breivik og debatten deretter på en måte klæbe all feminismekritikk blir på en måte antifeminisme og noe som er farlig og noe som er potensielt fascistisk og ekstremt problematisk. Og det har egentlig sånn har det egentlig bare det har forsterket seg i mange år da. Og det er jo kanskje en av de tingene som jeg også på en måte har behov for å problematisere, det der at vi har en form for tenkning feminisme som det er liksom så vanskelig å kritisere. Mm. Selv når du gjør det innenfra, sånn som jeg opplever at jeg gjør. Mm. Jeg opplever at jeg liksom, ok, jeg kjøper liksom utgangspunktet til feminismen. Men det må gå an å snakke om disse fortellingene og disse hypotesene og kunne analysere det på nytt og sjekke om det stemmer fremdeles, og er det sikkert nå at likestillingskampen er på riktig vei, er noen ting vi kan nyansere her. Mm. Alt det der har en tendens til å havne i samme antifeminismepakka, og det er skummelt. Ja. For da slutter vi å ha en reell debatt. Ikke sant? Og det er en veldig, veldig drøy og hard connection. For eksempel
være tilhenger av den konvensjonelle, tradisjonelle familien og familieverdiene. Familier skal holde sammen, det det beste for samfunnet la det da. Alt statistikk viser det. Et sånt standpunkt og et sånt argument vil jo være en veldig hard connection og sette det mot opp høyre ekstreme, bare fordi at de også har en sammenfallende idé om akkurat det. Da. Ja, absolutt. Absolutt. Mm. Men igjen da, så er det jo farlig å generalisere, for det er jo selvfølgelig også mange feminister som også ytrer denne type kritikk. Mm. Men det er jo lettere som kvinnelig feminist da, å ytre denne kritikken. Ja. Så, ja. Hva standing har du blant feminister nå da? I 2019? Jeg er velkommen i pool-klubben. Anser de deg som feminist egentlig? Vet ikke. Ja, det håper jeg da. Ja. Det kommer litt an på hvem det er da. Ja. Du er i hvert fall ikke en ny feminist. Nei, jeg er god gammeldags humanistisk feminist som er opptatt av at vi alle sammen har samme verdi og må kunne ha samme muligheter, mm. samme rettigheter. Ja. Absolutt. Og det der med samme like muligheter, det tror jeg ingen, de aller, aller færreste er uenige. Og spesielt når det kommer til lønn da, tilbake til pengespørsmålet. Ja. Altså der er det jo ingen som på en måte er uenig i at kvinner og mennesker har like muligheter for å komme seg ut i arbeidslivet og oppnå de drømmene og målene de måtte ha. De er men i hvert fall veldig få. Hæ? Ja, de er veldig få. Og de er jo kanskje ikke så interessante i den store debatten. De må bli hørt. De skal bli hørt. De skal det. Men, men ikke på denne podcasten? Eller? Nei, ikke den podcasten her. De kommer kanskje ikke til den store debattarenaen. Men nei. Når det kommer til spørsmålet som da virker som fortsatt å være en tricky liksom, samtale når jeg får snakke med folk som liker å fronte seg selv som feminister på en fest, altså det er liksom, at det har like muligheter versus likt utfall, eller likt utbytte, er to forskjellige ting. Da. Mm. Og det virker som en veldig vanskelig greie å svelge, det at det faktisk ikke er to sider av samme sak. Da. Absolutt. Samtidig som, det der synes jeg er en vanskelig samtale, fordi jeg er enig at liksom man kan ikke liksom tvinge alle felter til å være likestilte. Men samtidig så er det noen felter som jeg tenker at det er viktig at vi tar ekstra initiativ da, for å få større grad av likestilling. Ja, så for eksempel? Altså hvis jeg kan snakke fra menns perspektiv, så tenker jeg at det er viktig at vi får flere psykologer som er menn, for eksempel. Mm. Utrolig viktig at vi har et helsevesen som, spesielt siden menn i så mye mindre grad oppsøker psykologer og terapeuter, ja. Så er det viktig at det liksom er menn der som på en måte kanskje i større grad en del menn trenger å snakke med. Da. Ja. Du tenker at det er mer naturlig for menn å oppsøke menn for å snakke om? Ja, for noen så er det det. Ja. Jeg har gått i terapi selv, jeg gikk til en kvinne og var helt super happy med det. Ja. Men mange vil nok kanskje ønske noen av samme kjønn. Mm. Tror du at det ville løst akkurat det spesifikke tingen der, at fordi at menn er gjerne sjeldnere, sitte lenger inn og gå til legen og til psykologen og snakke ut eller vise ting, tror du? Ja, ja. Tror du det? Ja, du tror at det faktisk har vært... Du vet at det er statistikk på det? At hvis det hadde vært flere menn? Ja. Ja, det tror ikke jeg vi vet, men vi vet at de har flere sier at de får større utbytte av det hvis de kan velge kjønn. Ok. Ja, det er flere som sier. Men det, jeg tror ikke vi har norsk undersøkelse, men vi har en britisk undersøkelse som sier det. Mm. Mm. Så når vi får et helsevesen, da, som, hvor vi, liksom, vi allerede vet, ikke sant? Vi vet jo allerede at... det finnes ikke noe begrep som heter mannssykdommer. Vi har kvinnesykdommer, ikke sant? Ja. Altså, vi har mange avdelinger for gynekologi i Norge. Mm. Vi har ingen avdelinger for andrologi. Ikke én avdeling for andrologi. Og det er? Altså, det er ting, altså det er mannsspesifikke ting, da. Ja. Testikler, prostata, sånn type. Prostata er vel kanskje noen andre som tar seg av. Men testosteronproduksjon, sånne type ting. Så hvem er det som gjør de sjekkene der? Er det fastlegen, eller? Fastlege. Er det? Veldig få i Norge som vet noe som helst om testosteron, for eksempel. Ja. Utrolig få som skjønner testosteronproduksjon. Og testosteron er jo en utrolig kompleks funksjon. Det er jo litt feil at du må gå til treningsinstruktøren din for å snakke om det. Ja. Det er jo kanskje der du får ekspertisen nesten. Ja, absolutt. Mm. Og det, at liksom, det er jo interessant at vi har
brystkreft, ikke sant, rammer jo mange kvinner. Men prostatakreft rammer flere menn. Mm. Og det flere menn som dør av prostatakreft enn kvinner som dør av brystkreft, men allikevel så har vi tre ganger så mye midler til forskning rundt brystkreft. Og innsamlingsaksjoner og høyere fokus, uten at jeg kjenner tallene på det. Men, jo, også det. Ja. Mye større dekning i media også. Ja, ikke sant? Altså, det er jo klart at legevitenskapen som sådan er jo utviklet av menn. Og ikke minst, den har oppstått gjennom kutting i menn. Ja. Spesielt slagmarker, ikke sant? Mm. Er noe som har skapt legevitenskapen, så mange hundre år med europeiske kriger, ja. Hvor man kunne kutte og åpne og prøve å lukke og, og alt det der. Så det er jo mye av utgangspunktet er jo liksom kutting i menn. Mm. Men i dag, det at vi liksom får et helsevesen, og vi får stadig flere leger som er, og psykologer og terapeuter som er kvinner, det gjør jo noe med fokus, det er klart det gjør det. Ja. Interessant det der altså. Nå falt jeg helt ut av det her. Men vi kan jo gå videre til et annet tema jeg har tenkt mye på. Samlivsbrudd. Ja. Det er også noe du har skrevet en del om. Og der må jeg helt ærlig innrømme at der har jeg en oppfattelse at ting er veldig likestilt. Når det kommer til omsorgsrett for barn, så vil jeg gjette, hvis noen hadde spurt meg, ville jeg tenkt sånn, ja, men jeg kan ikke huske å ha hørt som veldig mange caser at liksom, hvor kvinner har fått beholde barnet mer enn mannen, men hvis mannen er interessert i å ha 50-50 omsorg, så skjer det i de fleste tilfeller. Så. Men du har skrevet litt at rettssystemet er skrudd litt i feil retning og har noen skjevheter der som ikke jeg var klar over. Da. Hvor, hva tenker du om det? Nei, det er ikke så veldig rart egentlig at du ikke har støtt på det. Jeg vil tippe at du... For det er ikke så synlig? Nei, men det handler om hvor du er plassert, hva slags bakgrunn du har. For det er stor forskjell på høyt utdannet og menn uten utdannelse, for eksempel. Menn som er høyt utdannet og som er i relasjoner med kvinner som har høyt utdannelse og som tjener relativt godt, de har mye enklere for å dele 50-50. Og de gjør oftere det. Men hvis du går til menn som er mer utsatt, enten det er noen psykologiske utfordringer, eller de har mindre utdannelse og sånn, så er det veldig stor sannsynlighet for at de mister kontakt med barna sine. Mm. Og de får veldig liten grad av hjelp av systemet, enten det er noen familievernkontorer, eller barnevern og sånne type ting. Mm. Og det er jo... Nå husker jeg ikke tallene, men det skriver jeg i detaljer om i boka, men det er jo mange flere mødre som får enomsorg for barnet etter rettssaker enn menn, for eksempel. Mm. Det skal veldig mye til for at det går andre veien. Ja, og Camilla Pettersen kom jo i forrige fjor, tror jeg, med boka Samværssabotasje, som beskriver hvordan mange kvinner saboterer menn når de ønsker å se ungene sine. Det, hun mener at dette er et stort systematisk problem. Da. Hvordan da? Nei, fordi det er mange ting man kan se på her, men for eksempel så gir jo loven i dag anledning for kvinner som har ansvarsrett for barnet, eller hovedomsorg heter det. Kvinner som har hovedomsorg for barnet kan egentlig ta med seg barnet og flytte hvor som helst når de vil. Og helt sånn grenseløst geografisk. Ja. Yes. Ja. Det kom nylig en lov som sa at kvinner måtte melde fra og be om megling hvis de var uenige. Men det er ingenting som fremdeles stopper henne hvis hun har bestemt seg. Yes. Igjen så var de aller fleste kvinneorganisasjoner mot den loven. De var altså mot loven om at kvinner måtte melde fra, og at de måtte stille til megling sammen hvis de ikke var enige. Hva er baktanke med det? Altså, hva tenker man der da? Tenker man egentlig på barnets beste der? At det er ikke så viktig om barnet ser faren? Altså er det bare pure maktkamp?
Ja, det jo et godt spørsmål. Altså, mange av de kvinneorganisasjonene vil nok si at ja, men dette kvinner som flytter fra menneren fordi menneren noen drittsekker som de må komme seg langt unna. Men jeg tenker, hvis det så fæle, så har vi andre lover som tar seg av det. Yes, liksom. Ikke sant? Så, men det jo av og til logikken. Og andre ganger så logikken at å, ja, men det fratar kvinner frihet. Men jeg tenker, hvis du har satt et barn til verden, så har du et slags ansvar for at det barnet skal få lov til å være i kontakt med begge foreldrene. Mm. Det er jo helt, altså helt åpenbart for barnets beste med to oppgående foreldre. Veldig, veldig mye forskning viser at barn som har nær og daglig kontakt med begge sine foreldre kommer bedre ut av det. Ja, ikke sant? Det er det ingen tvil om. Men det er nesten litt antifeministisk, og det å faktisk ikke gi... Hvis mannen vil ha delt omsorg, men ikke får det, så er det jo er det ikke også statistikk på det at jo mindre faren ser barna, jo mindre yrkesaktive, også kvinner, fordi at de er mye mer med barna. Men hvis de har delt omsorg, så er det høyere yrkesdeltakelse blant kvinner. Er ikke det logisk? Ja, men jeg tror ikke det er så opplagt. Nei. Nei, jeg vet ikke om det faktisk er ut... Altså, du mener at hvis... jo mer likestilt omsorg er, jo mer yrkesaktiv kan kvinner være. Yes. Ja, men faktisk så har ikke økt farspermisjon hjulpet kvinners karriere. Jo, faktisk, når jeg tenker på det, det var tall fra Statistisk sentralbyrå som viste at jo mindre omsorg far har for barnet, jo mindre jobber mor, og vice versa, kvinner har høyere yrkesutdannelse. Jeg har notert der. Hva sier du det? Fra 2015. Okay. Altså tall. Det, jeg vet ikke om det er noe faktisk du har skrevet, for jeg har skrevet i forbindelse med din kronikk, den farsfientlige feminismen fra 2017, jeg vet ikke om du husker den. Det er mulig at kanskje jeg fant informasjon et annet sted, husker jeg ikke hvor den dukket fra. Kanskje det er en av de andre samfunnsrelevante. Ja, for jeg mener å ha lest en artikkel. Mhm. Jeg tror ikke jeg skrev om det, men jeg mener jeg har lest en artikkel som slår fast at ja, men økt farspermisjon har foreløpig ikke gitt seg utslag i at flere kvinner jobber mer. Men jeg tror det er ganske sånn tidlig forskning. Vi har ikke hatt likestilt fedrepermisjon veldig lenge, ikke sant? Nei. Så jeg tror det er litt sånn tidlig å konkludere. Ja, for det er ganske nytt. Ja, det er jo det. Hvor mange år har vi gjort det? Fjor. Fjor, altså helt likestilt, ja. Ja, ja, for jeg kan ikke huske det. Min yngste er jo 4 år nå. Ja. Så da var det jo... Jeg husker faktisk ikke hvor mange måneder jeg var i perm en gang heller. Det er den tiden det var. Altså, men, nå er det vel sånn at det er en del 15 uker som er for mor og en for, og 15 for far, og resten kan deles sånn som de ønsker. Ja. Skjønner du? Så, det kvinnen har ekstra nå er at hun kan ta ut, tror jeg, 3 uker før fødsel. Ja, ikke sant? Altså sånn, rett og slett fordi hun er ja. Stor og ja. Begrenset. Ja, ikke sant? Mm. Er det kanskje et dumt spørsmål, men er du for den ordningen vi har nå, eller er du mer på den alle familier må få lov til å velge selv? Jeg tror i en overgangsfase så tror jeg ordningen vi har nå er fin. Mm. Fordi da får vi et system som nissen tvinger menn til å ta permisjon. Mm. Og jeg tror liksom det er bra for kulturen. Jeg synes det er helt ok å gjøre liksom, initiativ for å liksom, endre liksom, holdning av kultur. Så for en periode så tenker jeg at liksom, ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke lage ordninger som gjør at vi oppfordrer menn til å ta permisjoner og være hjemme? Og om 10 år, kanskje, så er det så selvfølgelig at også menn kan velge det, at da kan vi si at det kan velge fritt. Mm. For det er jo klare tall på at det er ikke alle kvinner som ønsker å jobbe så mye heller, eller har det behov for å komme veldig kjapt tilbake i jobb. Så det er jo gjerne, enkelte kommer jo i dilemmaer der som de ikke vil være i, hvor de kanskje har lyst på friheten da. Så det er jo nesten et politisk spørsmål. Ja, det er jo det. Ja. Det er interessant at det er en høyre regjering som har laget en hel likestilt ordning. Ja, det er jo godt å si hvem som sitter. Venstre. Venstre som ønsket det. Ja, høyre okay. Tror jeg var mot det. Ja. Og tror FRP kanskje ga litt som blaffen.
Det var jo andre ting som de måtte ha med venstre på. Fokuset var andre steder. Ja. Så, så det nok et, så det var jo ikke en seg pille å svelge for høyre, vil jeg tro. For det jo ikke noe god høyrepolitikk hvor alle skal ha, kunne velge fritt. Det klart. Ikke god høyrepolitikk? Nei. Ja da. Å velge fritt, det ikke det jo, faktisk jo, høyre... Jo, og ikke velge fritt. Så ja, sånn, høyre, ville, ja, ja. Høyre ville sikkert ideelt sett, vil jeg tro, sagt sånn. Ja, her uken, dere bestem. Ja, i hvert fall jo enda, kanskje enda knepp til høyre, så ville i hvert fall, mens jeg tror høyre, jeg føler liksom høyre har fått litt mykere verdier med året, at de ikke så så frie og så markedsdominerte som kanskje har vært før da. Jeg vet ikke. Ja, nei, det tror jeg også. Ja. Ja, det er jeg enig med deg, at det liksom også ser verdien av liksom det egalitære, sosialdemokratiske prosjektet i større ja. Grad, ja. Ja. Ja, absolutt. Men allikevel så liker de å snakke om individets frihet, da. Ja, ja. Det gjør de jo. Ja, hva er det igjen hvis de, ja. De går helt bort fra det? Så det ligner jo på alle de andre partiene. Ja. Det er pussy nå, da. Det der økningen med offentlig, nå er vi litt off track, da, men det der økningen i offentlig forbruk også, og pengebruk. Det, ja. Altså, det er jo ikke godt å si hvem som faktisk styrer landet. Det er jo man begynner jo å lure på om liksom, har det så mye å si hvem som egentlig sitter i regjering og hvem som styrer. Ja, ikke sant? Og det er jo et legitimt spørsmål. Det er jo litt sånn, det er jo sånn kårene at Høyre og Arbeiderpartiet ikke danner regjering. Jeg ville ikke stemme på noen av dem, men de er nei, jo veldig tett på hverandre. Ja. Det er jo helt sånn åpenbart ville vært det enkleste konstellasjonen. Mm. Og, det er, og den gjennomslagskraften må være fire partier nå. Det er også helt nye tall på noe, jeg tror jeg leste i går, at tilliten, det er jo også enda litt off-track, men tilliten til norske politikere nå er på bunnivå. Mens den politiske interessen har aldri vært så stor som nå. Er det sant? Den er... Hva slags undersøkelse er det? Det skal, hvis jeg har vært og gått gjennom historikken min på webleseren, så skulle jeg funnet fram. Men det var jo i dag eller i går jeg leste det, at folk har ikke vært så politisk interessert i nå. Det kan sikkert være i alle demografier, type, og spesielt lokalpolitikk. Og at folk tar kontakt med stortingsmedlemmer mye oftere nå enn før. Hva tror du det? Ja, for å rett og slett, og det har jeg faktisk et eksempel på en ute på Fornebu her, som ringte to representanter i Høyre i Bærum, og spurte, ja, de stilte direkte spørsmål, hva tenker du om dette, hva skal du følge opp dette, hvordan skal du gjøre det? Og liksom, og tok liksom, og da fikk et svar for det, og liksom, ok, da skal jeg følge med disse to politikerne og se om faktisk de oppfyller de tingene de har lov, da. Ja. Så det, men jeg tror altså det med, interessant. Ja, det er interessant, men at tillitsnivået er på et bunnivå er jo... Det er ikke bra. Nei, det er jo hodet ikke bra. Men det er litt sånn naiv tillit til politikere. Jeg tror at de virkelig gjør en oppriktig jobb. Ja, det blir jo veldig generalisert da. Det er jo at... Jeg tror alle politikere gjør en god jobb. Alle er der for de riktige årsakene. De er ikke noe... Ikke karre til seg noe av de beste godene og de beste tingene. Altså det er jo bare se, det er, de er jo avhengig av å komme seg unna de her enorme tabbene og ja, på grense til sånn halvkorrupte folk som sitter og skriver egne reiseregninger, folk som utnytter systemet. Ja, ja. Som, men sånne er det jo alltid. Og det verste er at det er småligheter. At det første så tror du at politikere at de kommer unna med ting. De er jo naive også. Da. Mange som faktisk driver og bare trikser og mikser med tusenlapper. Som på en måte, hva faen har du så dårlig råd til å drive og mikse og trikse med reiseregninger? Ja. Og så er liksom bare, og så, hva er det du risikerer? Jo, du risikerer hele omdømmet ditt, jobben din. Altså, hva faen da? Det er jo tryggere å liksom... å dra på en ganske skitten guttetur til Tallinn da, og risikere ting der, enn å fikle liksom, med penger. Og de, altså, eller rane en bensinstasjon. Ja, altså det, for det kan du si unnskyld etterpå, hvertfall. Jeg var full. Nei. Nei, det er jo ganske, men det er ganske vanvittig. Sånne ting er jo bare på... Jo, men sånne ting vil vel alltid skje. Det er jo kroneksempel. Vil det alltid? Nei, vil det ja. Det? Altså, det? Det er alltid noen som prøver å lure systemet. Og så er det vel også valgflesk. Er jo folk begynt å bli veldig vant til at det, altså folk lover, at de lover ting ved valg, ting blir ikke fulgt opp. Altså. Jo, men her er noen andre mekanismer i sving også. Du jobber jo med media. Og jeg tenker at liksom, en del av
den politiska debatten. Jag gjorde en artikelserie för Aftenposten I sommar, hvor jag analyserade, jag så på alla toppolitiker för Aftenposten. En och varje dag så tog jag för mig en toppolitiker och analyserade vedkommende som skuespiller. Alltså hur iscenesettes Trygve Slagsvold Vedum I offentligheten. Mm. Hva slags rolle spiller liksom politikerne. Og det det som slo meg da, for da satte jeg meg ned og så debatter og liksom analyserte med sånne type ting for øye, hvordan fremstår de, og hvordan fremstilles de. Og det som slår meg jo liksom at liksom medians liksom måte å forvente polariserte debatter på, for eksempel, gjør at den politiske samtalen som vi får ganske sånn grov og unyansert. Mm. Når vi egentlig burde ha suttet oss ned og snakket om og lyttet til ganske komplekse debatter, ikke sant? Mm. Sånne store, altså du ville jo inne på miljøspørsmål I sted. Mm. og liksom, jo, men det mange spørsmål rundt miljø som ekstremt kompliserte. Ja, ja. Altså det spørsmålet med vindmøller, eller solkraft, eller atomkraft. Mm. I stedet for så driver vi og diskuterer Greta Thunberg, ikke sant? Mm. Det helt absurd. Ja, ja. Altså vi må jo, på et eller annet tidspunkt, så må vi sette oss ned og ta disse ekstremt kompliserte debattene. Ja, og det var noe Christian Gunnarsen twittret her om dagen faktisk. Han sa akkurat det samme, at det kanskje på tide med litt mer kunnskapsdrevne debatter. For ja. Nå det nesten sånn personadrevet da. Ja. Og det jo ikke noe godt tegn på diskusjon eller debattklima eller noe som helst når du får sånne ekstreme frontfigurer og stjerner som hun Greta. Da. Ja. Det jo ikke noe godt tegn. Også at det et så ung jente som faktisk bare skal faktisk definere og styre oppslagen. Og, ja. Det jo et veldig svakest tegn, spør du meg. Da. Ja, i hvert fall hvis debatten liksom for eller mot Greta Thunberg. Hvis det kunne liksom fått oss videre, og vi kan, ok, men nå må vi sette oss og snakke om, liksom, ok, hva de farlige utslippene? Mm. Og hvor finner vi det? Og hvordan gjør vi noe med det? Og hva konsekvensene for de fattige I verden? Altså alle de tingene der, ikke sant? Det ikke sterk nok insentiv for mediene, eller de som skriver saker, at å ha på en måte et kunnskapsbasert diskusjon, blir det for kjedelig, for lite på en måte engasjement, for media at de gidder å vinkle det den veien. Og det et veldig godt spørsmål. Ja. Men det er jo selvfølgelig vanskelig. Altså, jeg føler jo på en måte at jeg føler et slags ansvar selv også som forfatter. Altså, hvilke problemstillinger, hvilke fortellinger forteller vi, og hvordan forteller vi det? Mm. Som lager fortellinger I offentligheten, enten det nå I bøker eller radioprogrammer. Ja. Så det klart at liksom... Det du nevner der, altså hvordan lager den fortellingen om problemstillingen av vindkraft, eller solkraft, eller atomkraft. Ja, ja. Altså, og hvordan gjør det den så interessant og sexy og brennende at alle sammen setter seg ned og diskuterer det? Ja. Hva løsningen? Mm. Hvilke alternativer skal vi gå for, og når skal vi gjøre det? Mm. For det vi må snakke om, ikke sant? Ja. En av de få som faktisk får til det, selv om han har jo det visse mangler, kan man si, og man kan jo være uenig eller enig I enkelte episodene, men jeg synes jo folkeopplysningen med Andreas Wahl har vært touchet innom mye av det på en måte på en veldig effektiv, interessant og ikke alt for biased inngangsvinkel, synes jeg. Ja. Så det synes jeg på en måte en av de absolutt mer interessante casene, og han går gjennom hvilke... Der det jo, ja, han tar for seg veldig mye, men atomkraft jo også en av de episodene han... gå gjennom. Den har jeg ikke sett. Nei, så den bra. Så det, han var sikkert opp for, vil jeg tro. Han var for, ja. Jeg vil tro det. Nå sa jeg bare for, ja. Men, nei, men jeg tror han ganske for. Ja, de fleste folk som kommer fra fysikk og sånt, det liksom for, har jeg registrert. Ja. Man kjenner jo fort Andreas Wahl også som person og programleder, og når han går inn I episoden, en av mine favorittepisoder for øvrig, med... økologisk mat og drikke. Mm. Det jo på en måte, det jo ikke noe tvil om, og når du går inn I på en måte alternativ medisin og sånn, så skjønner du på en måte hvor standpunktet hans men han prøver liksom å vekte det riktig da, og ikke bli for på en måte personlig biased I det, men du merker jo på en måte hvor han har utgangspunktet sitt da, I mange av episodene. Ja, ja, ja. Men jeg synes ikke det ødelegger episodene nevneverdig altså. Nei. Så det tips til alle dere som hører meg ute. Skum gjennom mange sesonger av Folkeopplysningen. Bortsett fra den om kunst. Den så jeg I går. Nei, var du skuffet? Likte ikke det? Ja, men det feltet mitt da.
Ikke, ja, få høre, hva synes du om kunstepisoden til Andreas Wahl? Nei, jeg synes, altså hvor mange ganger skal vi se den der fortellingen om at apen Julius har tegnet en tegning som blir tatt av høstutstillingen? Ja. Altså den fortellingen har vi hørt så mange ganger da, og den blitt gjort i alle typer varianter. Det aller beste for de som interessert burde se Exit Through the Gift Shop, som en film om gateartisten Banksy. Hvor de ender opp med å lage en fiktiv artist som blir supermegastjerne faktisk i verden. Yes. Det er supergøy all dokumentar. Men så jo da, det er jo liksom... Det var en morsom episode, men jeg skjønner jo, altså jeg synes det kanskje var et litt sånn antiklimaks på slutten. Men han fikk det var ikke solgt bildene sine. Han fikk ikke solgt bildene sine, og det hadde vært prikken over igjen kanskje. Ja. Men jeg synes jo, det var jo, jeg likte jo, det var jo flere av de tingene som var liksom... Jeg tenkte sånn, ja, det var jo fine ting han hadde laget. Liksom. Men det var ikke det var veldig amatørmessig gjort, men det var ikke liksom, hvis du først skal sette en amatør til å gjøre noe, så var det liksom... Men det som jeg synes var jo kanskje mer interessant sånn midt i, er jo det her, når de snakker om han kunstneren som han utgir seg for å være, og han andre, han kunstkritikeren, husker jeg ikke navn på noen av de. Men Tommy Sørbø. Ja, hvor opptatt de var av presseskrivet. Hvor viktig presseskrivet var. Og tenkte sånn, ja, det må jo sikkert være viktig, tenker jeg. For jeg driver jo med musikk og får mye presseskriv fra management og musikere og plasskap. Jeg leser jo aldri presseskriv. Aldri lest et presseskriv. Jeg tror jeg har lest kanskje noen få, hvis det er sånn humor presseskriv. Liksom. Men det blir ikke lest. Og der blir det jo mye kunsten, så er jo tydeligvis det en enorm greie. En slags, han ene sier 50%, han andre sier 90%. Ja. Det var han siste, Tommy Sørbø, tror jeg. Som ja, men det er helt spesielt billedkunstfelt da. Det er fullt av sånn jargong som det er viktig å liksom sjekke av på. Ja. Det er helt grusomt. Og alle er liksom bare... Ja, det er skikkelig men det, kult. Men er det som trekker deg til galleriet? Eller utstillingen, eller? Ja, i hvert fall kanskje hekte på folk som er... det kommer jo på hva slags del av billedkunstfeltet det handler om, da. Men hvis du skal liksom selge, hvis du skal bli liksom Bjarne Melgaard, ikke sant? Da må du jo liksom prøve å etablere en hipness og coolness. Men det er bare billedkunstnerne som... Altså, som gjelder ikke det for de andre sjangerne? Da? Ja, altså det presseskrivet? Nei. Altså, jeg skriver jo romaner, og det er liksom, det er få som biter på at presseskriv på en roman. Det driter du. Jeg tenkte kanskje på mer liksom, ikke i skrivekunsten, men kanskje mer... Teater? Nei, kanskje mer sånn eksperimentell kunst, eller abstrakt kunst, eller performancekunst og alt det greiene der. Ja, da kan det sikkert, da er vi jo litt innenfor billedkunstfeltet igjen da. Ja. Det tilhører okay, på en måte. Når du sier billedkunst, så tenker jeg da veldig sånn klassiske malerier. Tenker maleri, du. Ja, og ja. Pushwagner og liksom alt som rammes inn. Visuell tenker kunst, jeg, da, visuell, kan vi si. Ja. Mm. Ja, ok. Men innenfor begrepet billedkunst i dag, så er det jo noen som ofte bruker det begrepet om tredimensional kunst, altså. Hva skulle du si med, hadde jeg selvfølgelig på tunga her, altså klipper det alltid siste liten her. Men presseskriv hvor det skulle enda på. Nei, det er ikke noe, det er jo ingen andre felt hvor det har noe særlig effekt, nei. For kunstfelt, nei. Ja, nei, det er, men det er jo kanskje filmbransjen. Det er traileren, er på en måte kanskje en liten, et lite presseskriv i seg selv. Et visuelt presseskriv. Traileren? Ja, jeg vet ikke. Jeg hater trailere, altså. Gjør du det? Jeg er en kompis som elsker trailere, han skal alltid vise meg, han er filmregissør, da. Ja. Han skal alltid liksom vise meg trailere, han skal alltid vise det på de beste filmene. Så når jeg setter meg og ser filmen, så vet jeg allerede hva liksom de visuelle høydepunktene blir. Ja. Og når jeg kommer dit, så er jeg sånn, ah, men jeg har sett det før. Ja, de beste trailerne er jo de på en måte som ikke, som kanskje bare tar for seg et lite utsnitt av filmen. Sånn Dunkirk-traileren, har du sett den? Nei. Den er jo helt sikkert. Jeg prøver å unngå trailere. Trailere og teaser, eller hva faen heter det, de som på en måte bare gir en slags sånn stemning av hva du kommer til å få, men ikke sånn, på en måte, en sånn, ikke sånn highlight reel, hvor du får se alle på en måte action-sekvensen og... det er jo kanskje forskjellen da. Men du får liksom en slags sånn stemningsgreie. Det selger jo filmen veldig godt, synes jeg da. Det liker jeg. Ja. Det var en film jeg skulle snakke, som jeg skulle spørre om. Film, ja? Ja, og da glemte jeg det. For det der var vi på et eller annet. Nei, ikke noen film om vårt tema? Nei, ikke... Finnes det noen særlige filmer om kjønnsforskning?
Du, vet du hva? En stor amerikansk film som er også problematisk, men som er interessant å se, det er The Red Pill. Som er en film som er laget av en amerikansk kvinne, feministisk filmskaper, som har laget flere dokumentarer om liksom kvinnespørsmål, og så skal hun da lage en film om mannsspørsmål. Og så i løpet av filmen så endrer hun liksom holdning til hele feminismen. Så slutter hun filmen med å erklære at I'm no longer a feminist. Yes, transformasjonen. Ja, det er en interessant film. Men også problematisk, for det viser hvor polarisert landskapet er. Da. Mm. At enten så er du feminist og kjemper for kvinners rettigheter, eller så er du liksom, kjemper du for mannens rettigheter og kan ikke se kvinner, liksom, på en måte. Mm. Og, så det gjør det veldig... Den er interessant og godt laget, men også veldig problematisk, fordi den gjør hele landskapet så polarisert. Da. Ja. Akkurat som, men hvorfor kan vi både snakke om menn og kvinner samtidig? Liksom? Mm. Det må jo være noen kvinner som faktisk så står i den feminismen også. Altså hun som kom der til unnsetning, Helene Uri, fikk vel inntrykk av at hun står kanskje mer nærmere den leieren, at det er ikke bare å skal ikke skjøtte ned meningsmotstandere eller noen som har lyst til å være med i debatten, at det var... Ja. Selv om på en måte hun også hadde et feministisk utgangspunkt, så vidt jeg skjønte, så hadde vi mye mer åpen inngang på det. Og jeg tror nok kanskje at de fleste i norsk kontekst egentlig er der. Mm. Fleste norske feminister tror jeg er helt enige at selvfølgelig må vi kunne snakke om menn og mannsrollen. Mm. Men det er ikke nødvendigvis de som blir hørt. Det er ikke nødvendigvis de som er mest høylytt i offentligheten. Nei. I hvert fall ikke de siste årene har det ikke vært sånn. Mm. Så det er jo liksom, jeg føler at vi liksom lever en tid hvor liksom nå må de moderate folka komme på banen. Mm. Nå må vi slutte, og liksom, nå har vi nok tomme tønner som romler liksom i offentligheten. Ja. Jeg synes vi trenger liksom folk som er nyanserte og moderate, og som er villige til å ta lange, kjedelige samtaler. Liksom. Mm. Det er det jeg lengter etter. Mm. Dette her er jo en veldig lang, men ikke kjedelig samtale, som sikkert kommer til å gå ned i historiebøkene som en av de beste kjønnssamtalene ever. Pluss litt til, ja. Svørt innom ganske mye nå. Jeg tenkte på noe ganske fiffig på vei til her. For jeg tenkte sånn, ja, feminismen, er det et prosjekt? Er likestillingen, er det et prosjekt? Vil det da si at, for prosjekter har jo et start- og sluttpunkt igjen, så er liksom feminismens mål at en dag at det ikke er noe som heter feminisme eller likestilling? Er det et subtilt mål i det hele? Det er et godt spørsmål. Neste filosofisk? Ja, nei, absolutt. Ja. Det er jo som begrepet klassekamp ble introdusert på midten av 1800-tallet, ikke sant? Så var det jo en drøm om at en dag så skal klasser opphøre å eksistere, og da trenger vi ikke lenger å snakke om dem. Mm. Så det er jo, må jo kunne være et slags, sånn, i hvert fall tenkt mål, da, ja. I diskusjonen om likestilling og kjønn også. At en dag så trenger vi kanskje ikke å snakke om det. Men om vi kommer til å se en dag igjen, det vet ikke jeg. Men det jeg opplever, jeg vet ikke hvordan... hva du tenker om det, men jeg synes jo at liksom, det ser for meg ut som om måten vi snakker om kjønn er en endring for generasjon for generasjon. Jeg synes også det er bedre og bedre, ja. Det, men da hviler jeg på en måte hele den følelsen på mainstream-mediene, da, på NRK, Aftenposten, Dagblad, VG, og de jeg følger på Facebook, så på en måte blir informasjonskanalene, så jeg vet ikke, men... Ja, men også når du tenker på folk, altså unge folk i dag, som jeg synes liksom, det er lettere i dag å være jente eller gutt, er min fornemmelse da, på ganske mange forskjellige måter. Lettere? Ja, eller jeg tar det helt feil. Jeg synes det, med en gang man tenker på at de er internettbarn, så tenker jeg alt er bare mye vanskeligere. Ja, du tenker sånn, ja. Ja, at de er bare så jævlig utsatt for de tingene vi har vært igjennom, og sikkert, ja, eller kanskje på motsatt side også, at de bare lærer av hvor fuck-ups vi er med teknologi og internett, at de er, for dem er det mye mer naturlige ting. Du og jeg, vi vokste jo opp på en tid hvor på en måte det ikke var, eller mobiltelefonen, nå vet du er kanskje litt eldre. Jeg er sikkert litt eldre enn deg, så jeg har jo vokst opp, jeg har jo hatt en Commodore 64. Ikke sant, for du er den generasjonen over. Jeg er den første generasjonen som har en hjemmekomputer. Yes, ikke sant, så det er jo den der, jeg kom jo på den runden etter med Nintendo og PC-en, da var jeg, det var min
Jeg er født i 1982. Ja. Så jeg kommer på den rulla der da. Så, men vi er jo en generasjon da, som har vokst opp med fasttelefon og vært utilgjengelige og vært frie fra foreldrene. Jeg opplever at alle mine venner har i hvert fall et helt annet forhold til foreldrene sine enn dagens generasjon unge har jo et mye tettere forhold til foreldre. Og samtidig et helt spinnevilt liv ute på internett i en alder av, ja, hvor gammel er de da? 9, 10, 11, 12 når de kommer ut på Snapchat og har egne nettverk, bygger jo vennenettverk når de er faen meg før de kan kjøre moped. Ja. Men når du tenker om det der med kjønn, da, så er det jo liksom det å større, det virker for meg da, som i hvert fall, men det kanskje snakker vi egentlig bare om urbane, ressurssterke barn, ikke sant? Men det virker for meg som liksom det større åpenhet i forhold til legning. Ja, definitivt. Eller i forhold til hva slags kjønn jeg egentlig er i forhold til hva jeg er født som og sånne type ting. For det var jo ikke så veldig... Ja, altså, jo da, det, jeg tror nok det fantes nok også i min oppvekst, men ikke så åpenbart. Nei. Det har alltid vært lettere å være minoritet i, på store steder enn mindre på bygden og sånt. Mm. Men jeg tror nok du har rett i det at det er, alle de kanskje vanskelige tingene eller de problematiske tingene har blitt mindre problematiske og lettere for de som kommer etter. Ja. At det er mange av de kampene som er utkjempet og vunnet og normalisert for de som kommer opp. Så liksom, det gjør kanskje at mange av de kampene som er nå virker med sånn mye mer kokolaila, for liksom, hva er det egentlig kampene nå består av? Noe som på en måte kanskje langt viktigere kamper da, har blitt vunnet de siste 20-30 årene. Mm. Ja, ikke sant? Ja, det var vanskelig å si, altså. Mm. Vanskelig å si. Jeg har ikke spurt liksom, tenåringer i siste om liksom, deres forhold til. Jeg underviser på teaterhøyskolen, så jeg underviser folk i alderen fra liksom, det yngste, er vel kanskje tidlig 20 år, opp. Liksom. Ja. Men jeg synes, det er studenter mine i hvert fall, men det er jo typisk ressurssterke ungdommer, ikke sant, som kommer fra... Ja. Men jeg synes jo liksom at i forhold til det der med problemstillingen om hvordan man utspiller kjønn, så synes jeg det er et ganske sånn vitt spekter. Ja. Jeg opplever jo at det er mange ting som er vanskelig å prate om fra den ene siden, altså problematisere det med mange kjønn, for eksempel. Du må liksom gjerne se en sosial situasjon på det. Det er ikke bare å fyre løs liksom, med standpunktene der. For det kan fort vikle deg inn i både... En lengre diskusjon, ubehag og at du faktisk bare blir stående igjen som et jævla rassøl, fordi at du bare slenger ut noe. Så det er jo... Du er sånn som sier det på fest, at liksom, nei, men... Jeg er jo ikke på fest lenger, men hadde vært på fest, skulle jeg sagt det hele tiden. Ja, det er bare to kjønn. Nei, det er jo altså klassiske sånn der... For eksempel da, skal man... De fleste er jo sånn helt ok med at folk har lyst til å identifisere seg med det ene eller andre, og du er det den dagen, og du er det den dagen, og du føler deg sånn, og du har lyst til å være sånn, men du kan ikke kreve at jeg kaller deg det. Det er jo det som klassisk diskusjon, identitetspolitisk diskusjon. Ja. Sånn at du kan være hva du vil, men jeg kommer til å kalle deg gutt, eller jeg kommer til å kalle deg jente. Ja. Det er jo på en måte der ofte det står, og diskusjonen der må man ofte kanskje vekte litt før man setter opp. Det er jo... Jo, men det er veldig to forskjellige debatter da, for jeg er også sånn som jeg er ekstremt sånn, selvfølgelig må man få gå med skjørt hvis man er mann, hvis man vil. Mm. Altså, og hvorfor skal noen promotere det? Mm. Jeg har faktisk et par skjørt selv. Jeg var på se... Hva kommer det? Jo, men jeg var på Sri Lanka og gjorde noe research for noen greier i 2 måneder. Mm. Og Sri Lanka er altså et land hvor menn bærer skjørt. Så jeg tenkte, og det var skikkelig varmt, så tenkte jeg, det må jeg prøve. Det høres veldig deilig ut. Ja, og det er superdeilig. Ja. Jeg er bare sånn, det var... Luftgjennomstrømning fra en annen verden, da. Kjempedeilig. Ja. Så det var en stor oppdagelse jeg gjorde. Så jeg har ikke gjort det så ofte i Oslo. Jeg har gjort det et par ganger, men...
man liksom. Men jeg har et litt sånn skrivested i skogen i Sverige, og der sitter jeg og skriver med skjørt når det er skikkelig varmt på sommeren og koser meg. Det høres jo deilig ut, ja da. Det er jo litt, det er litt som å veksle mellom løs bokser og tettsittende bokser for min del. Føler meg veldig fri og... Men altså på en måte, om, det, om den løse bokseren hadde manglet det der det skille i midten... Da begynner det å bli skjørt. Bare, ja, det bare blir skjørt. Altså, det er jo bare, fortsatt bare et tøystykke. Så skal liksom verne møbler for de skjenkene og svettene. Liksom. Ja, men, jo, okay, men en shorts har jo fremdeles et eller annet som går gjennom skrittet ditt. Men går du kommando under dette skjørtet her? Nud, tenker du? Ja, altså, du har skjørtet, ikke sant? Altså, men ja. har du boksershorts eller truse under der? Truse, ja. Ja? Ja. Ja, ok, så det er... Ja. Sant? Det er ikke bare Nei. I skogen her, der er det kanskje... Da kunne jeg nok, men jeg fremdeles undertøy, jeg konservativ mann, altså. Ja. Nei, jeg liker litt luftig der, altså. Du gjør det? Ja, jeg kunne gjerne... Hoppe du over undertøy? Ja, det kan jeg godt gjøre på. Kan du bruke undertøy rett på dongerebuksa, liksom? Nei, det går ikke. Det er mer da sånn at... måtte jeg vaske dongerebuksa hver dag, ja? Ja, det har jeg faktisk aldri gjort. Men det jeg ofte gjør til damas store irritasjon at jeg går mye rundt i idrettsshorts med sånn nettingtruse inni. Da på en måte sånn, har, da har tenker du at det er en shorts? Da har du shorts, og så har du den nettingtruse inni. Det er for meg det, er det frieste jeg gjør. Men vasker du den etter du har brukt den en dag? Aldri noen vasker. Vasker den kommer farge på den, si. Nei, spiller såpass mye fotball og sånt. Altså det, da, jeg vasker aldri klær før det er svett, faktisk. Eller ikke? Eller har stygge flekker. Jeg vasker veldig lite klær. Nå har jeg droppet det. Det er en spennende diskusjon det også, men skjorter, genser og bukser vasker jeg så å si aldri. Hvor ofte dusjer du? Det er også en annen spennende diskusjon, som jeg har begynt å dra opp mye der. Jeg har kuttet veldig mye ned på dusjing. Sluttet med sjampo. Såpa har jeg aldri brukt. Så nå er det prøver ut mye gøy nå. Du har jo mannlige lytter av denne podcasten. Det er nesten bare mannlige lytter. Ok, men da kan vi gi denne informasjonen. Ja. Veldig viktig at dere ikke såper inn penis. Ikke med Asan? Helst ikke det helt tatt. Nei, men fortell. Jeg har nemlig vært til en androlog, fordi... Nei, du sa det ikke fantes androloger? Jo, det finnes, men ikke en andrologisk avdeling. Ok, riktig. Fordi jeg begynte å få sånn irriterende rødt på deg fremme. Ja, riktig. Og så gikk jeg til den andre dagen, og så får jeg liksom, hva er dette for noe? Ja. Har jeg fått noen sykdommer eller sånt? Så sa han, nei, amerikansk, norsk. Nå har du vasket den snoppen hele livet, og nå får du betale. Så han sa... Selv med riktig såpe, altså? Altså med... Ja, jeg er skikkelig som vaskemann, som liksom dusjer hver dag, og liksom såpe inn hver lille millimeter av kroppen. Nøye også selvfølgelig der nede. Og jeg har bare såpet meg inn hver eneste dag i hele livet, og nå får jeg betale. Ja, ikke sant. Så det er brått slutt på såpe der nede. Men make sense, du har overvasket deg, ettersett. Overvasket. Altså, ja, for du har... Og da vasker du bort den naturlige kjertelproduksjonen. Ja, ja, ja. Det er viktig at menn ikke vasker seg der nede. Selvfølgelig skylder å ordne opp og litt sånn, ja. Men ikke såpe inn sånn som jeg har gjort. Nei, det vil fraråde alle her også. Stopp med dobbeldusj i skrittet. Til nøds assa, men det bør være i gang i uka. Det bør holde... Prøv å kutte helt. Jeg har faktisk ikke brukt såpe på kroppen siden jeg var 14-15 år, tror jeg. Og ikke tenkt på det. For det liksom, jeg tror det var så enkelt at det var ikke såpe i dusjen en dag, og så brukte jeg det ikke, og tenkte jeg, faen, skal jeg bruke såpe til? Mm. Men sjampo fortsatt jeg bruker ganske lenge, for jeg har alltid problemer med hodebunnen og sånt. Men etter at jeg sluttet med sjampo i juli, så har jeg nesten ikke hatt noen problemer med hodebunnen. Annet enn at det blir litt fett hår, men det må man tåle hvis man skal gjennom et sånt prosjekt. Yeah. Så det er interessant. Yeah. Men altså, forbausende lite lukt. Jeg tar jo kontroll med damer og folk bare sånn, si fra hvis det begynner her å utvikle seg noen lukter som ikke skal være der og sånt. Men jeg så tror du får beskjed når du skal gå og dusje? Ja, men jeg tror det er så triks å ha. Du går ikke og dusje før du får beskjed. Jeg dusjer faen ikke før jeg har hatt en ordentlig treningsøkt. Men hva faen kom vi inn på deg? Jo, det var jo... Da har vi gitt som mannetips, Vinna. Ja, nå gir vi mannetips. Vi har bytt mannegruppen Ottar på tampen her. Ja, det var det også. Det var litt hyggelig å bli... Skal vi se, har vi andre mannetips? Det var en annen ting som slo meg her også når du snakket. For jeg har jo liksom, jeg har jo researchet veldig mye, ikke sant? Så jeg har oppdaget veldig mange rare ting. Fasting er jo en ting som går igjennom mye programmet her, men da er vi jo ikke over på det noe du, helt annet. Du, her er en fun fact. Ja. Testosteronproduksjon går opp
hvis man ikke ejakulerer? Hvor er etter den syv, hvor er kilden, hvor etter er, den kinesiske undersøkelse? Kinesisk undersøkelse? En undersøkelse? Ja. En studie? Ja, det ikke tilstrekkelig til å si at det nødvendigvis sånn. Det hørtes ut som ja. Det vil jeg kanskje. Men det utrolig interessant hvis det sånn. Tester du hvis du ikke kommer, ja. Så bare holde igjen i evigheten, men det ender jo opp med mye. Det en stor diskusjon det der, om ejakulasjon. Ja, godt spørsmål. Sånn, kanskje er det fordi hvis vi er programmert til at nå trenger vi virkelig en partner, liksom, eller nå må vi få mer, ja, så da bare liksom få mer. Jeg vet ikke. Mer. Eller at, man, at liksom man trenger mer av på en måte den pågående aggressivitet. Men nå er det ikke noe så enkelt som at testosteron er direkte koblet til pågåendehet og aggressivitet, eller? Det mer komplisert, har jeg skjønt. Men uansett, hva var jeg tenkte på? Jo, i forhold til det der med testosteron og hva var utgangspunktet her? Jeg sa fasting og som kroppsprosjekter, og så sa du plutselig bare smalt ut med en spennende kinesisk teori her. Ja, ja, ja. Og så... jeg har helt på tappene, før vi skal runde her, så har jeg sånn, vi var inne på det med kamper. Alle kampene som har gjort, og dette her, du må si hva du tenker, altså, men jeg bare lurer på. Nå er det liksom alle, veldig mange sånn, på en måte, kampene vunnet, i hvert fall i den vestlige verden og her i Norge og sånt. Og jeg føler det er et kjempetabu igjen, som jeg lurer litt på, sånn der, er, kommer det her noensinne til å bli liksom, noen som blir tatt opp på en større arena, og det er det her med pedofili. Er det så utbredt på verdensbasis at man på et tidspunkt også kommer til på en måte å sette det oppe på et høyere nivå sånn debattmessig, enn at for nå er det mer sånn, ingen er interessert i å røre det, ingen er interessert i å snakke om det, det er et kjempetabu, og ingen vil på en måte ha noe med det eller dem å gjøre. Og så kan det være at, jeg vet ikke, at det der blir litt, at, litt sånn som også narkomanen har fått mye mer skal vi si, human forståelse, behandling og respekt gjennom det å være narkoman, at det også for, som, å være pedofil også får en annen status en gang i fremtiden. Har jeg jo lurt på, sånn, kommer det til å bli en? For det er sånn der, en ting i litteraturen også som er veldig sånn, jeg vet ikke hvor lett det er liksom å touche inn og sånne ting, og få gitt ut bøker på store forlag og sånne ting også. Så der lurer jeg på, liksom, har jeg tenkt flere ganger, er det liksom den neste store kampen? Da? For det er jo sikkert en ganske stor gruppe mennesker det gjelder, av begge kjønn. Det er tungt da. Veldig vanskelig spørsmål. Altså. Jeg tror kanskje et viktig problemstilling der er vel om man betrakter pedofili som en legning. Der tror jeg veldig mange vil mene forskjellige ting, tror jeg. Jeg tror ikke åpenbart for alle at det er en legning. Så snart man definerer som en legning, så er man jo inn i en sånn... altså, i hvert fall akkurat nå, så er jo liksom tendensen til å argumentere for at den legningen er du født med, ikke sant? Altså, det, er jo, det har vært noe av premisset til den der... Ja. Hva heter det for noe? Den debatten om liksom homoterapi. Ja. Har jo vært knyttet opp til det, ikke sant? Mm. Så hvis man skulle selvfølgelig overføre det så mange til pedofili, så er vi jo helt ute, liksom. Altså, nettopp. Det må jo... Man... Så ja, det er jo et samsvar der, vil jo nesten være liksom fallitt for hele, for den diskusjonen, eller? Ja. Men jeg vet egentlig ganske lite om pedofili, så jeg vet ikke hvordan egentlig fagmiljøene betrakter det, om de betrakter det som en legning, eller om de betrakter det som en forstyrrelse, eller... Og det er liksom med forskning på det her også, hvor mange er det som er interessert liksom å funde forskning inn på det temaene der og de problemzonene, og hvem er det som er interessert liksom med å finne altså det. Ja, hvor kommer liksom pengene til de tingene inn? Det er sannsynligvis aldri, og hvem er liksom interessert i å finansiere slik. Men vi burde jo være det da. Altså, ja. Også, jeg skriver for verden for unger og sånt også, er det jo interessant å få vite mer om det. Absolutt, jeg skriver en del om voldtekt. Og det har jeg sett litt på forskningen rundt voldtekt. Og det er jo helt sånn forbausende hvor lite vi har forsket på voldtektsmannen. Altså, det er jo liksom så mange meninger om hva vi skal gjøre for å hindre voldtekt, ikke sant? Det er jo liksom tiltak mot det, ser vi hele tiden. Men veldig lite har vært sett på, ok, men hvem er det faktisk som voldtar, og hvorfor? For det er jo, når man
dykke ned i voldtektsforskningen, så jo det en veldig, veldig liten gruppe menn. Mm. Og det, da det overfallsvoldtekter da? Nei, da tenker jeg festvoldtekter. Festvoldtekter. Ja, ja, altså sånn som ikke blir anmeldt. Mm. Vi har god forskning som tyder på at det finnes ikke like mange overgripsmenn som det finnes kvinner som utsatt for voldtekt. Mm. Det noen få menn som gjentatte ganger voldtar. Mm. Og da igjen, da snakker vi ikke bare om overgrep, overfall, men også der, men også ting som ikke blir anmeldt. Mm. Så en sånn type som André Kopseng, ikke sant? Ja. Det er en superinteressant case, ikke sant? Hvor det er grove voldtekter, igjen og igjen, ikke sant? Mm. Mange kvinner som står frem, den ene til den andre. Mm. Nå sier ikke jeg at Kopseng er typisk representativ for alle voldtektsforbrytere, men det er åpenbart at det er eller statistikk da, forskningen rundt dette tyder på at det er noen få menn som gjentatte ganger får gripe seg. Så vi har, altså når man prøver å liksom fremstille som om her må menn skjerpe seg liksom, som kjønn, ja, ja. Så henger det veldig lite sammen med den forskningen vi faktisk har. Mm. Det vi burde gjøre, ser det ut for meg, det er at vi burde få mer forskning på de menn som får gripe seg. Og der går det igjen en del ting, ikke sant? Det går igjen at de for eksempel som regel så har de vært utsatt for ting i barndommen, mm. som regel så har de rusproblemer, som regel så har de ofte en kriminell bakgrunn, og så videre, og så videre. Ja. Så hvordan vi kan finne de potensielle voldtektsbyttere, og hva kan vi gjøre for at de slutter å få gripe seg, tenker jeg er et sånn utrolig viktig problem. Da. Så ja. Jeg tenker når du bringer opp pedofili, så er det litt samme da. Ja, ja. Hvorfor ikke liksom se på det området, og hva kan vi gjøre med det? Liksom? Mm. Jeg sitter og ser på en serie nå som heter Mindhunter, som da de kartla, eller også definerte seriemorderen for første gang. Og når er det her da, man tror? Kanskje sånn... Son of Sam eller noe sånt, eller? Ja, det var... Var ikke han den første? Eller? Jo, han er jo med i serien der. Det er, men jeg altså... trodde han var den første som liksom ble definert som masse... Eller kanskje etterfor? Ja, det burde jeg vite siden jeg ser serien, vet jeg det? Nei, jeg husker ikke. Men i hvert fall den serien er... Hva heter den sånn? Mindhunters. Og det handler jo da om en sånn hemmelig FBI-avdeling, veldig liten avdeling, som da setter i gang her som et eksperiment for å liksom kartlegge psykologien bak de som dreper mange, som det heter da, eller som har drapsmønstre. De har jo ikke funnet opp det seriemorderuttrykket enda. Og det er jo og det å drive med sånn psykologisk og statistisk undersøkelse på kriminalitet var jo helt uhørt på den tiden der. Ah. Så det er superinteressant. Ja, sier du det, ja. Og det er han, David Fincher, som har gjort masse kjente ting. Som Fight Club? Ja, for eksempel av mange ting. Så er det han som holder i det, visst nok, den serien. Så den er, og det er to sesonger der. Og der går det jo resten av systematiske verk, finner ut, de går intervjuer alle seriemorderne, fantastiske skuespillere som spiller alle de kjente seriemorderne, sånn som Charles Manson og... og en haug Ed Kemper og en masse andre, og de lager seg på en slags manual. Ted Bundy? Han har vel ikke kommet til noe, han var vel senere, tror jeg. Okay. Men altså de lager profiler og en slags manual og forståelse på hvordan de opererer, hva tenker de, hva er det de får utnyttelse av, hva slags type seriemål det finnes, det, kategoriserer og sånt, og det er jo også sånn, det er ikke sånn direkte sammenlignbart, men når det kommer til voldtekter, og det her også med pedofili, så er det jo, det er stadier og kategorier der også, da, som er liksom, synes jeg alltid når jeg hører, når det nevnes i sin samåndre, tenker jeg sånn, ok, men det er forskjell mellom sovevoldtekter, festvoldtekter, overfallsvoldtekter, familievoldtekter, altså på forskjellige måter, at det er liksom, det er ikke noe som på en måte er helt likt der, altså det er for eksempel, to fremmede, og det kan være tillitsnivå der, og så videre. Altså, det gjør liksom casen litt forskjellig. Og litt som med pedofili også, så sammenlignes jo da en som har ligget med en 15-åring med en som har ligget med eller forgrepet seg på en 2-åring, er jo i samme bås, i samme kategori. Så det er veldig mange nyanser og kategorier som bør kanskje settes opp på kategorier og holde det litt mer ryddig i forskningsdelen og kanskje diskusjonsdelen, synes jeg da. Ja, for å vite, for å finne forskjeller i profiler på... Både det,
forskningsmessig og overfor publikum som man skal liksom presentere og diskutere resultatene med, for altså alle sitter jo med en idé av hva det ene og det andre er, altså alle sitter med det av når noe, du sier voldtekt til en, så er det sånn, åh, ja, det skjer hele tiden, altså, det, er, det hørte jeg veninna mitt her, og, mens en annen tenker sånn, åh, nei, det er jo å bli overfalt i grøftekanten i, et, i mørket, liksom, eller i et, altså, eller et annet. Altså, det er på en måte ideen og persepsjonen man har i forskjellige tingene er veldig forskjellig da. Men vet ikke de fleste, tror du i dag, at liksom de aller fleste voldtekta skjer mellom mennesker som allerede kjenner hverandre? Jeg tror ikke nødvendigvis det, og jeg tror ikke faktisk folk tillegger det samme på en måte vekten eller verdien av de forskjellige, eller valør da, at man, jeg tror de aller fleste, hvis du har gjort en folkeundersøkelse på det, så tipper jeg at de fleste har sagt det er langt verre med en overfallsvoldtekt, er mye mer graverende enn en festvoldtekt. Tror du det? Ja, det er jeg helt sikker på. Tror du det? Ja, det tror jeg. Jeg vil nesten ikke motsa det. At en festvoldtekt er mer graverende enn en overfallsvoldtekt? Ja. Hvorfor det? Fordi, tenk deg, hvis noen som du kjenner og føler deg trygg på, og har tillit til en kompis eller noe sånt der, voldtar deg. En ting er at du har opplevd et ekstremt overgrep, men en annen ting er at du må jobbe sånn med tillit, så du kan ikke stole på dine nærmeste lenger. Men hvis det er en random gærning, liksom, som tar deg inn i skogen, så er det helt forferdelig traumatisk, selvfølgelig, på alle mulige tenkelige måter. Men i alle fall så kan man liksom si at ok, det var en jeg ikke kjente på. Jeg kan ikke, altså, skjønner du? Nei, jeg er litt uenig der da. Det blir jo veldig sånn... Dette er spekulativt. Men jeg gjetter jo bare sånn hva jeg tror folk flest ville synes var mest graverende, uten at liksom det er noe poeng i å sette opp den tingen. Men jeg tror bare sånn, hvis du sier voldtekt til folk flest, så vil jeg tippe at man, de aller fleste tenker på overfallsvoldtekt. Ja, men hvordan skal du få gjenopprette tilliten din til liksom, det nærmeste? Det er jo også med mye med festvoldtekter og i nære relasjoner også, så er det jo på en måte også, det er jo, der er det jo veldig vanskeligere nyanser også. Altså, når er det en voldtekt, når er det ikke en voldtekt, når er det samtykke, når er det ikke samtykke, det der er superkomplisert, og man vet jo ikke helt altså hvis begge ikke plutselig våkner opp og ikke har samtykke for eksempel, det er jo helt merkelig absurd eksempel på det her, at hvis to stykker har ligget sammen i sterk rus og ingen har begge våkner opp og ingen har samtykke til det her, så har de voldtatt hverandre, som er også et sånt merkelig eksempel på en måte, at det her er mye mer vanskeligere arena å orientere seg, synes jeg, enn på en måte den kliniske overfallsvoldtekten, som er det den er. Det er en offer, og det er en angriper, og jeg sier ikke at det ikke er tilfelle i type koppsengsaken, som jo er på en måte, jeg vil tippe er en av de største ekstreme du finner innenfor festvoldtekter og på en måte tillitsvoldtekter, hva vi skal kalle det da, hvor liksom, ja. Du snakker liksom om det du melder inn er på en måte at det foregår sex mellom parter hvor man ikke er helt liksom klar på hva kontrakten er på en måte. Ja, det tipper jeg jo spesielt med altså kanskje nesten i alle tilfeller tipper jeg rus er involvert. Men altså, sikkert også på en måte i meget usunne forhold hvor du nærmest føler deg tvunget til å gjøre noe. Da. Eller hvis det på en måte at du går med på faktisk selge deg selv for et eller annet. Det er også på en måte, det er jo at du føler deg, altså du føler at du må gjennomføre noe for å få noe tilbake eventuelt. Altså, det er jo på en måte et overgrep i seg selv. Og det er jo veldig... Ja, det er et minefelt det der. Og jeg merker at jeg tenker bare høyt nå. Men mitt poeng var jo bare at jeg tror folk ser veldig forskjellig, folk flest ser veldig forskjellig på de to typer tingene, selv om de ser på koppseng som et monster. Tror jeg, og den også skiller seg fra det de kanskje folk flest tenker som er typiske festvoldtekter til i hvert fall overfallsvoldtekter, som jeg tror folk har et mye klarere bilde av, og
har som en mye mer større frykt at det kan også skje meg. Men her en interessant detalj som jeg oppdaget når jeg så. Det var nettopp lagt fram en undersøkelse om seksuell trakassering på universitetet. Mm. Noen uker siden, en liten måned siden eller sånn. Mm. Og da, en liten detalj som jeg merket meg, det var at liksom, man så, det fantes både menn, en gruppe menn og en gruppe kvinner som kunne fortelle at de hadde hatt sex uten at de ønsket det. Og hvor de opplevde at de hadde blitt presset til partneren. Mm. Okay? Men blant den gruppa så var det flere kvinner som beskrev det som et overgrep enn menn. Mm. Og her er vi inne i et sånn interessant sted. Fordi det kan være, dette er bare et forslag fra mitt side, men jeg har også andre typer liksom, tall som kan backe opp det. Det kan være at menn i mindre grad enn kvinner beskriver det å bli utsatt for ting som et overgrep. Ja. Så på samme måte som vi vet at når menn opplever partnervold, også grov partnervold, i langt mindre grad melder fra til politiet, eller snakker om med naboer og venner og sånne type ting, eller kaller det vold. Mm. Ja, det er det jo, ikke sant? En ørefik, er det. Ja. Hvor går grensa med en kinnfik, for eksempel? Ja, jeg kjenner jo, det er jo sikkert du også, har sikkert hørt historier du også, om menn som våkner opp av at kvinner har seg med de. Ja, ikke sant? Ja, det har jeg jo konkret historie på. Ja. Ja, men jeg har enda ikke hørt en av de mennene si at det er en voldtekt. Nei. Men, eller et overgrep. Men, og de har ikke nødvendigvis likt det. Men er det opp til dem å definere det? Tenker du det er utgangspunktet at hvis du som mann våkner opp og noen har sex med deg, så er det per def overgrep? Altså, vi nærmer oss der juridisk, tror jeg. Mm. Jeg vet ikke. Jeg synes det er vanskelig å definere. Mm. Jeg vet jo, jeg har plenty av kompiser som, og jeg har til og med to kompiser som har vært sammen med to nymfomane kjærester, og de hadde jo altså, opp til flere ganger i uka, sex flere ganger, altså, når de ikke hadde lyst til det. Altså, partene ville gjerne ha det opp til to ganger daglig, og de hang ikke med svingen i det hele tatt. De syntes det ble alt for mye for dem. Men de stilte jo opp, liksom, i gåstegn. Og de syntes ikke det var noe gøy. Og ble jo helt utslitt av til slutt, og turte de så vidt dra hjem til slutt, fordi de visste at de bare, med en gang de kom inn døra hjemme, så måtte de bare sette i gang. For det var liksom en appetitt der som ikke lignet grisene. Og jeg tror egentlig veldig mange menn har... Jeg tenker, men pliktsex er vel kanskje et ord som heter pliktsex. Ja, ja. Ja. Og på en måte er det... Skal man gå så langt liksom, og dra overgrep eller voldtekt liksom, inn i det? Det er sånn... Nei, det er vanskelig å si det, men en ting, jeg er enig med deg at liksom, når blir det voldtekt? Men en ting som jeg synes er liksom påfallende er hvor lite menn på en måte er trent... Her, altså. Takk skal du ha. Hvor lite menn er trent til å si nei, da. Ja, ja. Og hvor ofte liksom menn har sex som de kanskje ikke ønsker, eller altså det er enkle at liksom en ereksjon betyr konsensus, men det gjør det jo ikke nødvendigvis. Det er mange grunner til at man kan få ereksjon. Ja, ja. Så det betyr jo ikke nødvendigvis fritt frem. Nei, men det er... Jeg tror hvis du hadde spurt mine bekjente, at hvis de hadde våknet opp og en fremmed kvinne hadde hatt sex med det, så hadde de sagt sånn, ja, men det er bare gøy. Da har jeg sikkert havnet den situasjonen med vilje, da, og så har det skjedd, og så tenker jeg, det er bare en bonus. Tipper jeg ville vært det vanligste svaret. Men hvis du endrer da kvinnen til en mann, og de våkner opp på et sted de egentlig har forberedt seg, har tenkt å være et hyggelig sted, eller de bare har sovnet, og så våkner opp at en mann har sex med det, det hadde jo ikke bare legningsårsaker vært problematisk, tror jeg, at de syntes det var ubehagelig, men også tror jeg det på en måte kanskje den voldtektsterminologien, når man skal kalle definisjonen, kanskje ville kicka inn i større grad. Da. Det er nok, så det er nok det at liksom, hvis du får... Det er lavere terskel, sannsynligvis, ja. Vi har jo litt sånn, i hvert fall føler jeg, norsk, eller kanskje mannekultur, at hvis du får deg noe, så skal du være fornøyd med det. Ja, men det er jo litt en sannhet i det. Ja, jeg tror også det er litt sånn. Uh, og,
Og samtidig som jeg ganske overbevist om at veldig mange menn har opplevd det ekstremt ubehagelig og angret ettertid ja, på at de ikke har sagt nei. Ja. Eller du har jo sikkert massevis av sånne erfaringer og av venner som har sånne erfaringer. Og, ja. Så det, og det er litt altså, og jeg er helt enig med deg at vi, liksom, det der, vi har den fortellingen i huet at liksom, som mann så skal du stille opp liksom, og du skal ha lyst og du skal være på liksom. Og så er det jo ikke sånn. Vi har jo ikke alltid lyst. Nei. Vi har sjelden lyst. Kanskje noen av oss tiltrekkes egentlig av ganske få. Det er liksom, det er jo liksom en ting med liksom, når man snakker om heterofili, så sier jeg er tiltrukket av kvinner. Men jeg er jo ikke tiltrukket av kvinner. Jeg er ganske sjelden tiltrukket av kvinner. Jeg er tiltrukket av noen svært få og spesifikke kvinner. Så liksom, hele begrepet heterofili synes jeg er litt sånn absurd egentlig. Ja. Det er jo ikke sånn, det er liksom for selv om liksom statistisk sett så er det aller fleste er blitt tiltrukket av kvinner liksom, nei, men det er jo det er veldig, veldig lite mindre tall. Ja, jeg har alltid prøvd å simplifisere homofili og heterofili sånn veldig for min egen del, at hvis jeg noen gang hadde hatt lyst å ligge med en mann, så hadde jeg gjort det for lenge siden, og da hadde jeg liksom og så hadde jeg en annen gjest her som på en måte sånn, er det hvis du får benneren av å få ståpikk av om se en annen mann eller være i nærheten av han og kjenne at du får lyst på han, og da er det liksom da er det, jeg vet ikke helt hvor jeg vil fram med det her, altså, men det er litt så samme som med en kvinne da, at hvis du kjenner at sånn, denne kvinnen jeg kunne tenkt meg å ligge med, så er det tegn på at det er det kroppen vil da, altså det er din toucher innom din legning, men samtidig også så er det gutter som synes det er gøy å ligge med andre gutter bare på engangsnivå også. Var ikke, det kom litt uklart frem der egentlig, hvor jeg ville, men jeg sørrer meg litt bort i resonemanget der, men... Ja, men jeg kan jo bidra med litt, litt statistikk og facts her igjen. Ja. Historisk så er det jo liksom 2-3 ganger flere menn enn kvinner som har homofile erfaringer. De aller fleste undersøkelser. Flere menn enn kvinner som har homofile erfaringer? Ja. Eller heter det homoseksuelle erfaringer? Homoseksuelle erfaringer, hva sa jeg? Homofile erfaringer. Nei, homofile erfaringer går det ikke an å si. Homoseksuelle erfaringer. Men den statistikken begynner å bli likestilt nå. Men det er første siste 20 år, ja. Men før det så er liksom menn mye mer eksperimentelle da, i ekstremitetene. To homofile venner som jeg har, jeg sier jo at noe av det gøyeste de vet om, og noe av det letteste, mener de når de er på byen, er jo å dra med seg heterofile gutter hjem. Ja. At det er noe som altså, er så utbredt. Ja. At det er noe som gutter kikker på og har lyst til å prøve ut, og de merker med en gang om det er interesse og så videre. At, og, at det er, og ikke minst at det ikke er noe mer, det er bare liksom, den homoseksuelle opplevelsen. Det, liksom. Og at det er som regel opptatte menn da, i heterofile forhold. Og det tror jeg kanskje er sånn, litt sånn nytrekk i kulturen. Eller, tror jeg, det vet jeg. Altså, det var jo ikke sånn når jeg på 90-tallet liksom. Mye mindre glad. Var ikke så på Klæbu? Nei, det var ikke så glad. Nei. Nei, altså, nei, det er klart at det er noe som har endret seg der. Det er klart det. Og det er jo, altså når vi snakker om det der med legning da, og hva legning er, det er jo et relativt godt argument for at legning ikke nødvendigvis er så satt. Nei. Og det er jo samme når vi går i historien, ikke sant? Hvis vi går tilbake til antikken, hvor de aller fleste menn hadde homofile forhold, og hvor de var på en måte viktigere kjærlighetsforholdene til menn enn til kvinner, ja. Så er det noe åpenbart noe som sier at liksom, seksualitet er kanskje ja, er relativt altså, flytende. Ja, jeg er ikke uenig i at det kan være, altså, være noe som er mer dynamisk enn vi kanskje tror, da. At, men det er sånn morsomt, det er sånn, skal vi si homohatere eller homofobe eller hva du kaller det, altså det er jo, det er, synes jeg er så rart på at man kan få så utrolig engasjement og sinne rundt liksom det, at andre er homofile og er homoseksuelle. Det jeg tenker er sånn, hvor kommer den naturlige responsen derfra? Sånn historisk sett, er det sånn da også på en måte det der med at man innerst inne vet med seg selv at det er en slags dynamikk i legning, at det faktisk kan hende at en dag får du, at de er livredd for å kjenne på et snev av, er det ikke litt sånn da? Den homoseksuelle angsten liksom? Ja, at det er mer en angst for at man faktisk er,
kanskje er bittelitt interessert i det på et subnivist nivå eller noe. Ja, det jo mange som hevder det, altså. Ja. Jeg vet ikke. Men det, men leve i dag, i Norge i dag, det liksom mange homohater, ja? Jeg tror ikke det. Altså, det litt sånn som rasisme, altså hvor mange rasister finns det i Norge, jeg tror, som oppriktige raser, som hater folk av en annen utfarge, det tror ikke jeg veldig mange mennesker. Men de få som finnes er kanskje ekstremt ekspressive, altså fordi homofile gutter for eksempel, altså i tenårene, opplever mer vold enn andre gutter. Så, og det, så det må jo være uttrykk, altså, det, altså så de liksom, de som har de som sliter med det, er, slår fra seg, for å si det sånn. Ja. Av en av grunn. Det er jo et spørsmål på en måte om de hater det de er eller det de gjør. Du ser hva jeg mener? Hvordan da, tenker du? Nei, om det er noe forskjell på det, om folk som hater folk som har en homofil legning, om, de, liksom, det, om det er liksom aktiviteten og det hele liksom, det, livsstilen, eller altså at det er et homoseksuelt forhold, eller at det er... at det er to menn som faktisk ja, for det er på en måte det er vel også altså, mange som faktisk med oppriktig mener og hevder at det er jo en biologisk vrangforestilling å være homo, det er det jo veldig, ikke veldig mange, noen veldig få mennesker i alle land i hele verden, som jo mener at det er på en måte at ja, men kanskje er du inne på det der, altså kanskje er det noe med liksom at Vi ønsker å ha tydelige identiteter og avklarte posisjoner på en måte. Vi ønsker å vite hva vi er for noe. Mm. Og kanskje oppleves det truende for folk som ikke står stødig i seg selv på en måte. Ja. Hvor identiteten ikke er klart. En ting er også, som du sier, kanskje føler selv på sånne følelser, men en annen ting er jo liksom... Hvis man først er redd og avmektig og skamfull da, i seksualiteten sin... Ja. Uavhengig av hva slags legning man har, så er det klart at liksom, det kan gi seg utslag i frustrasjon og vold. Mm. Jeg tenker at det er ofte, altså, gutter og menn da, som utøver vold, er jo liksom, de er jo frustrerte og opplever ofte avmakt. Ja. En interessant amerikansk undersøkelse jeg viste til i boka, er en sosiolog som gjør det i amerikanske fengsel, han prøvde å finne ut hva har amerikanske voldsdømte fanget til felles. Og det han oppdaget var at ingen av dem hadde et språk for skam og avmakt. Altså, ingen av dem er i stand til å uttrykke hjelpesløshet bevisst. Skjønner du? Altså, de vet ikke når de er hjelpesløse. Ok. Så i stedet for å bli hjelpesløse, det er jo en veldig vanskelig følelse å håndtere, ikke sant? Ja, ja. Så i stedet for å håndtere den hjelpesløsheten og si «jeg er redd», så blir man i stedet for voldelig. Altså igjen, man eksternaliserer sinne og frustrasjon i stedet for å internalisere og bli bevisst sin opplevelse av hjelpesløshet og avmakt. Ja. Som ville vært en mye mer produktiv måte å håndtere opplevelsen på, ikke sant? Mm. Så typisk trekk er da for menn som ikke håndterer vanskelige følelser, er at det gir seg utslag i vold. Jeg tror du er inne på noe der, og på det personlige stadiet, og så tror jeg også det er en kulturell, rett og slett en kultur for at homofili, det aksepteres bare ikke. Altså det er religiøst, eller om det er på en måte normen i lokalområdet eller landet du bor i. Bare se liksom alle land i Østeuropa, så er jo det liksom... Du risikerer jo jul, altså kanskje bortsett fra store byene hvor det på en måte er mye lettere å stikke hjemme seg bort og finne store miljøer hvor det er mye trygghet og sånt, men altså se liksom, alt fra Russland helt ned til Tyrkia liksom, altså, det er jo ikke akkurat fine, trygge land å oppholde seg hvis du er homofil. Ja, det er klart at det er, det er bare så massivt også, og bare sånn se på sånn sånne marsjer eller hva heter det, sånne aksjoner og sånn folk har sånne tog, folketog, og det er jo bryter ut i fullstendig motdemonstrasjoner og vold og politi som går inn og, så der er det jo kamper å vinne ennå, utvilsomt som ikke er utvunnet, og som sikkert ikke kanskje vinner med det første heller, hva vet jeg Nei, totalt, det er klart at der er det en liten
toleranse og kultur ja. For det. Ja. Så nei, nå jeg ute på et felt hvor jeg vet ingenting. Der men det, det der jo helt åpenbart. Ja. Både når det gjelder, altså det klart at hvis du hadde plassert meg i Polen, så ville jeg være en relativt tradisjonell skandinavisk feminist på alle måter. Mm. Altså måten man forsøker å gjeninsette liksom, kjønnsroller fra liksom, 50-tallet på i Polen og Russland er helt absurd. Mm. Hva man forventer at liksom, kvinner skal liksom, tre inn i liksom, den der klassiske mors- og hjemmeværende-rollen. Mm. Det er jo helt wacko. Ja. Ja, det har vært interessant. Realtisere det, eller? Ja, ikke sant? Ja. Så når vi snakker om det der med kjønn og sånt, så er jo samtalene så ekstremt forskjellige fra land til land. Mm. Det er jo, du skal ikke reise langt til Europa for situasjonen en helt annen, ikke sant? Mm. Og MeToo-bevegelsen. Og derfor er det så absurd også at liksom MeToo-bevegelsen liksom tok Norge og Sverige først og fremst til Europa, ikke sant? Ellers ja. Så var det relativt stille. Mange venner mange steder i Europa som egentlig ikke snakket så mye om MeToo og ikke var opptatt av det, eller hvor det ikke fantes noe kontekst for det. Nei. Interessant. Så det er det for sånn. Det er veldig sånn der, det du ser er det du får, er liksom gjerne det nasjonale med, ja. Og kanskje England, USA, that's it. England, USA, Kanada, Skandinavia, Australia, ikke sant? Det var der det liksom ja. Virkelig tok fart, og så er det klart at man har snakket om det mange andre land også, men ikke så mye. Det var liksom noen kronikker, noen artikler og så en reportasje, og så var det over liksom. Ja. Så men apropos det, men det, altså det tenkte jeg liksom på tampen her. Det kjør, følte selv at det var sånn kjør du var gjennom der i forbindelse med MeToo-essayet med liksom respons og backstabbing, holdt jeg på å si, og fiskeleveranser i posten og, ja, det var jo drøyt. Og dødstrusler og sånt. Det var jo drøyt, det var det. Ja. Men når jeg beskrev det i sted, så beskriver jeg liksom det mørke med det, av liksom på en måte, og følelsen av å liksom bli falt i ryggen omtrent. Liksom. Men sånn i ettertid, så er det viktig for meg å si også at jeg tror jeg har vokst mye på det. Ja, interessant. Ja, virkelig altså, fordi når liksom du opp opplever å liksom få hele flokken din mot deg på den måten, så en ting er at du må tenke på hva du har sagt. Mm. Så jeg måtte liksom, ok, står jeg innenfor dette her? Ja. Hva tenker jeg om denne samtalen? Jeg har jo ikke vært sånn super opptatt av, eller jeg har alltid følt med på altså feminisme, liksom litteratur og sånn, jeg har alltid lest og sånn, men jeg har ikke liksom vært super opptatt av kjønn og mann. Mm. Men så det var en ting at den boka ble liksom et produkt av det, et forsøk på liksom, ok, men hvor står vi? Hva er det vi holder på med? Hvorfor ble det sånn? Jeg måtte forstå det, ikke sant? Mm. Men en annen ting er at jeg har jo liksom blitt nødt til å på en måte tenke på nytt om hva som er viktig i livet. Mm. Plutselig så har jeg skjønt at okay, alle disse bekjentskapene du har, ikke sant? Alle de folkene der ute som du kjenner litt på nikk med, og som du tenker liksom viktig at du holder kontakt med, eller karrieren din, eller nettverket ditt, ikke sant? Når plutselig det meste av nettverket mitt kollapsa, ja. Og ikke lar seg gjenetablere, ja. så oppdager du plutselig de viktige tingene i livet, ikke sant? Mm. Du oppdager liksom, ok, hvem er vennene dine? Yes. Hva er det viktige relasjonene? For et nydelig filter da, kanskje ja. Man skal, er det en liten ting man alle burde gjøre, skrive ut et sånn drøyt essay som man må tenke over, man står innenfor eller ikke, og så ser man fort liksom Clinton fra Veten der, da, ja. Og vennskap og ja. Allierte. Da. Da får du liksom bullshit-filter. Ja, ja. Altså, skjønner du hva du skal ta vare på? Liksom. Knallart filter da. Ja. Det er jo det, men du måtte, altså, du flykta verbalt landet. Jeg flyttet fra landet, bokstavlig talt. Ja. Jeg flyttet fra landet, ja. For å liksom få en pause da, eller? Ja. Fra alt. Fra miljøet, fra debatten, fra alt. Ja. Internettfri pause også? Også det, ja. I begynnelsen. Og det fungerte, for jeg tenkte bare sånn der, det er jo litt sånn lærdom i det der å få folk som, det er ikke sikkert veldig mange som hører på her nå, kommer til å komme ut i, forhåpentligvis, i en sånn shitstorm som av samme proporsjoner eller samme kraft da. Mm. Men skulle man havne liksom i sånn uføre på internett med trøkk i kommentarfelt, i sosiale medier, ja, alt mulig slags, hvordan håndtere det? Ja, det er jo på en måte, det er et veldig godt spørsmål. Ja, det er liksom, hva lærte, er det noe å lære bort der? Bortsett fra det du har sagt til nå. Så jeg er jo opplevd så ekstremt oppslukkende
Men det går over. Det er jo det aller viktigste å huske. Og det er dumt å si. For det, det er så kjærlighetssorg. Det går bare motsatt vei. Ja, det går over. Nei, altså, jeg vet ikke. Har jeg noen råd til? Altså, men samtidig så var det viktig for meg å være i det på en måte. Jeg prøvde å holde ut og lese og forholde meg til det så lenge som jeg kunne. Mm. Og på et eller annet tidspunkt så var det ute i skogen. Og så var det å slå internett. Og så var det å mate fuglene og se på ekorn og liksom bare... ok, forholde deg til nære ting, liksom. Mm. Få grep om virkeligheten av det igjen. Det som skjedde med meg helt sånn fysisk da, var at jeg fikk liksom 40 feber. Det er helt rart, jeg fikk liksom influensafeber. Jeg hadde det en hel uke. Shit. Uten andre influensasymptom, så kroppen min bare reagerte. Liksom. Ja, kronisk stress må det jo være, sånn at du bare er under konstant press da. Kjempefascinerende. Yes. Nei, jeg vet ikke. Råd, altså, jeg tror det jeg gjorde var liksom, selvfølgelig snakket mye med kjæresten min, snakket en del med venner, et sted hvor jeg er trygt, hvor jeg liksom har minst mulig stimuli. Men det var viktig for meg å gjennomleve følelsene også. Altså bare, men i stedet for å være så opptatt av hva som skjer der ute, så ble det viktigere for meg å kjenne etter, ok, men hva som skjer med meg nå? Nå må jeg liksom trekke fokus på meg. Og det var liksom måten jeg kom meg gjennom det på. Jeg kan jo se for meg fort at man er med en person som liker og er vant med å eksponere seg og drive med ting som er liksom avhengig av at man får litt eksponering. Og der er man kanskje ekstra utsatt også for at man går og tråler gjennom alt hva andre måtte mene og skrive og andres kommentarfelt og vegger og Facebook og Twitter, vil jeg tro. At man blir litt sånn der, man skal ikke inn, men så bare kikke litt og se om det er noe stemning her. Ja, ja. Uff, er det bare negativt, eller er det ingen hyggelig her? Er det ikke litt sånn? Jo, jeg pleier ikke å liksom være så på det da. For meg så er eksponeringen litt sånn nødvendig onde for at noen skal lese bøkene mine og sånn, for eksempel. Ja, det er jo bra tanke rundt eksponering da. Ja, men jeg er litt sånn ukomfortabel med det. Ja. Men tenker, ok, men det kommer med jobben på en måte. Ja. Men det kicker jo også inn, jeg vil se, men til slutt så ble det bare for overveldende, ikke sant? Mm. Du kan ikke forholde deg til alt. Det blir for mye, og det blir for grovt, og det blir så drøyt. Og så er det vanskelig på et eller annet tidspunkt, ikke sant? I hvert fall når det er ditt eget miljø, og det er folk du kjenner, som sier så drøye ting, så blir det liksom, skal jeg ta det inn, ikke sant? Det er vanskelig å ikke ta det inn også. Ja. Men det var vel noen som kanskje kom noen støttende ting underveis der også? Ja, superviktig. De få stemmene som prøvde å moderere, som liksom kom med andre perspektiv, trengte ikke være støtte, men bare liksom at de sa, ja, men kan vi ikke snakke om dette bare, liksom? Mm. De var helt sånn dødsavgjørende. Jeg hadde ikke giddet å komme tilbake til Norge engang. Hadde ikke vært for de stemmene, liksom. Ja, virkelig. Og de var der, absolutt. De var ikke mange, men det var noen få. Og det var en og annen som tilhørte på en måte det motsatte ytterpunktet også, som oppsøkte meg for å gå i dialog. Ja. Og det var også utrolig viktig. Mm. Og en annen ting som var viktig var at liksom veldig mange, etter hvert da, så var det veldig mange som tok kontakt via mail eller SMS eller e-post og liksom ville si at tommel opp. Jeg kommer ikke til å støtte deg i offentligheten, men tommel opp. De leste den en gang til og bare sånn, oi, faen, var litt kjapp på labben der. Det er jo ikke sånn, men at altså, folk... Ja, men kan det være folk faktisk også gikk i seg selv på en måte sin... Man tenker, oi, her har jeg faktisk... Her har jeg reagert umiddelbart og totalt følelsesstyrt, uten å faktisk tenke gjennom selv, altså, sånn, altså min egen respons i det. Ja, det er sikkert noen av de også, men de har ikke meldt seg enda. De gikk gjennom filter. Aldri for sent. Nei. Bare ring hvis det er noen ting. Ja, ikke sant. Ja, men det er jo veldig... nå har du ikke vært igjennom på en måte den runden her nå med boka og den kronikken, nei, feminisme mot likestilling. Så har du ikke vært samme trøkke. Nei. Det har vært noe trafikk, eller? Ja. Det har vært litt moro i inboxen, kanskje, men... Ja, litt. Ja. Men det har vært helt til å holde ut det, altså. Ja. Det blir jo litt herdet også, ikke sant? Ja. Du er jo en del av det litt sånn, det er ikke stort sånn samfunnsdebatt-aktørmiljø, hva du skal kalle det for noe, altså med folk som er aktive i samfunnsdebatter og oppdaterer og jevnlig på, og du skriver jo kronikker, ikke ofte, men med jevne mellomrom, gjerne i forbindelse med kanskje med skriveprosjekter og sånne ting. Så du får vel sikkert mye tilbakemeldinger fra liksom de kjente samfunnsdebattantene
Og det liksom noe, på en måte noe dialog eller en slags kommunikasjon jevnlig med de, eller det... Finnes det en hemmelig bakom dialog mellom de som skriver kronikker? Jeg tenkte for eksempel om det sånn en eller annen kjent liksom bare kommer gjerne sende en privatmelding og synes det bra, eller... Ja, det hender seg. Ja. Det hender seg, ja. Fordi folk som liksom deltar i samfunnsdebatten er jo liksom... Det er ofte folk som, enten de er enige eller ikke, som synes det gøy at det skjer ting der ute, ikke sant? Ja, ja. Så ja, det hender seg det, altså. Mm. Absolutt. Jeg ikke så veldig flink til å sende sånne meldinger selv. Jeg så veldig lite på Facebook. Altså, Facebook-siden min ble på en måte eksplodert jo, ikke sant, i denne debatten. Så etter ja. Det så har liksom den... Mistet litt tenning på den. Ja. Ja. Så jeg bruker den til liksom å komme i kontakt med folk på Messenger, ja, ja. Men jeg sjekker ikke liksom, jeg leser ikke mye Facebook. Nei. Sikkert kanskje for det beste. Men jeg følger jo et par av de på Facebook, og det er bare å se de trådene der. Det synes jeg på en måte er det mest fascinerende med diskusjon på internett. Og det, jeg synes ikke det er så ille nivå på alt mulig. Det er gjerne bare sånn at den som poster nå har tilhengerskarna sin der, så da blir det veldig ensidig ranting. Totalt. Ranting, så det er veldig sånn... Det er lite ordentlige, reelle debatter, ja, ja. I feeder på Facebook. Og jeg synes alle som på en måte blander seg inn på en måte fra det motsatte opinion eller motsatte standpunktet, de som kommer inn på veggen der, de får jo juling. Og jeg synes det er altså jævlig modige av folk som går inn på de veggene der og sitter der. Det her er absurde. Folk, altså jeg ser jo at trådene sitter jo til. Noen gir seg 11, noen gir seg 12, noen holder på til 13:30. Noen liksom logger seg på en 16:30, har sikkert vært ute eller noen. Sånn, bare, men det er sånn... Det er så lange de trådene, og de er velskrevne. Det er lange poster, og det er drøftinger, og det er drittslenging, og det er liksom humor og liking på hverandres poster. Og så er den posten da, og to dager etterpå, den er ute av verden. Den, ingen kommer til å lese den igjen. Noen kan kanskje gå tilbake og se hva de har skrevet selv, eller henter opp noe. Bortsett fra akademiet... Men det forsvinner jo i det store internettintet. Ja, bortsett fra akademiet for Facebook-forskning, som ble opprettet i 2080, når du begynner å lese alle disse... Ja, ja. Ja. Når Facebook faktisk kommer med en søkefunksjon, da blir det noen andre boller der. Men det... i kommentarfeltene, altså, de oppgjør å eksistere. Altså, sånn, ja, ikke fysisk, men altså det er så rart at folk vier så mye av kvelder og fritid til å sitte der. Men det er jo fett også at det er så mye... Altså det er jo at liksom det foregår så mye debatt og samtale, liksom. Ja, tenker du det, for liksom det store sånn makronivå av diskusjon og samfunnsdebatt, så er det bra at det er mange aktive kommentarer. Ja. Det som utgangspunkt, så tenker jeg det. Men samtidig så er det jo det du sier også et viktig poeng, at liksom det er en tendens til at man bare hauser hverandre opp, og at man ikke egentlig søker noen reell debatt, liksom. Sånn at liksom, denne polariseringen som vi alltid snakker om i media er jo noe som like mye forplanter seg på den enkeltes Facebook-feed, ikke sant? Så det, jeg synes nok, jeg bruker nå Facebook-feed da, leser jeg bare som research på en måte, for å se hva som skjer. Og jeg synes jo ikke det er gøy at du sier at det er høy nivå, men jeg synes vel ikke det meste jeg leser av det trådet har... Jeg synes det er høyere nivå på Facebook-trådene til de samfunnsdebattantene, men hvis du går på veggavisene, eller nettavisene, så er det jo veldig ymse. Der er mye løst, holdt på å si, der er mye løst kanoner. Ja, sånn NRK-ytring-kommentarfelt og sånt, ja. Det ble stengt, jeg vet ikke om du hadde 450 kommentarer, så jeg på den feminisme mot likestilling-kronikken din. Og så ble den stengt, ja. Jeg vet ikke om det er noe NRK pleier å gjøre. Jeg vet ikke heller. Jeg prøvde å svare på noen av de. Ja, du gjorde det? Ja, da, jeg gjorde det. Altså, NRK sa at liksom, det hadde vært fint om du kan svare, for det modererer debatten litt. Ah. Og så prøvde jeg det da. Ja. Og så plutselig så stoppet det. Det ble for hard kost. Det er kanskje du maksa... Jeg vet ikke om de stenger etter et par dager for liksom at de skal... Det makes sense at de kanskje stenger et par dager for å ha kontroll på at ikke den foregår ut der. At de får færre ting å moderere da. At ikke de må holde den under oppsikt i flere måneder. Kanskje ikke orker. Sitte to stykker der. Ja, sånn, ja. Å holde på. Ja. Det finnes grenser for mye enn jeg kan gidde å lese enda. Ja, så at de skal få litt enklere modereringsjobb, kanskje. Jeg vet ikke. Men, jeg vet ikke heller. Du kjenner ikke de folk som driver med det? Nei, det er et svært hus, skal jeg si det, NRK. Det er ikke de to i nabokontoret ditt, liksom. Nei, vi sitter jo bare og hører på musikk, vi da. Ja. Sitter de meningsbærerne og journalistene et annet sted.
Så, eller meningssensurerende i dette tilfellet. Ja, meningssensurerende. Så, nei, det er interessant det der. Altså, det er, jeg synes det er jo ja, varierende kvalitet, men det er bare den, den internettkrigingen. Det er kanskje, kanskje du har faktisk hatt det poenget at det er kanskje godt. At det har ikke noe å si der og da, at det er noe forsvinnende liten effekt i liksom at folk sitter og kaster vekk tiden sin, men at det store hele at folk får testa diskusjonsegenskapene sine. Eller vet du hva? Nei, jeg faktisk... Nå går jeg mot tilbake. For det å diskutere på internett er jo egentlig en ganske håpløs øvelse. Det eneste som faktisk funker er jo å sitte litt sånn som du og jeg er nå, og snakke til hverandre, og faktisk prøve å forklare verbalt det man også står for, for da... Det er, det er en øvelse seg selv å faktisk kunne gjøre det og kunne utbrodere det mens man snakker enn å sitte og skrive et perfekt innlegg hvor du faktisk skriver noe og tar vekk noe og så redigerer og gjør det til et slags perfekt svar da, eller perfekt angrep eller perfekt forsvar, i stedet for bare å drøfte det. Du synes den muntlige formen er mer ærlig og uredigert? Jeg tror kanskje den er sunnere. Jeg tror det er vanskeligere å si enkelte ting også. Det blir ikke så drøy. Det er definitivt vanskeligere å si enkelte ting enn det er å skrive det. Spesielt når det kommer til litt sånn frekk ironi og sarkasme. Så tror jeg folk ville jo nørt litt med å si de samme tingene. Sånn, ja. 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 Jeg prøver, face to face. Jeg skriver veldig mye ironi da, når jeg skriver meldinger og sånt. Det forstår ikke alle. Nei. men det er lettere å få avbetaling på det muntlige, det er sant. Ja. Ja. Så... Nei. Jeg skrev en utrolig teit melding på det siste, altså jeg har, som sagt så bruker jeg nesten aldri Facebook, men jeg bare gjorde et forsøk da, på en teit vits. Jeg la ut Obama, tidligere president Obama, som sier at vi må slutte med den der, vi må slutte å være så, han sier ikke politisk korrekt da, men vi må slutte å angripe hverandre for alle mulige små detaljer. Ja, stemmer det, den fikk jeg med meg. Fikk du med den? Yes. Og så la jeg ut den, og så skrev jeg over, nå har selv Obama blitt en hvit, privilegiert cis-mann. Ja. Skjønner du? Ja. Så jeg liksom gjør det han sier at vi ikke skal gjøre, ikke sant? Ja. Og det er altså ingen som skjønte ironien. Jeg fikk masse sånne innlegg, hva mener du, Sten? Altså skrev jeg sånn, hvithet defineres ikke bare av fargen på huden. Altså sånn helt sånn meningsløse, ja. Politisk korrekte raritetsutsagn, ikke sant? Ja. Og det er også ingen som skjønner at jeg tuller. Men det koster en høy kostnad å sette seg inn i ironi også. For det er jo på en måte, men det, er jo, det krever både intellekt, og at du faktisk, hvis det er liksom høyt nivå eller avansert ironi, så er det jo, så er det, må du først, altså du ser jo setningen uten tonefall, det er bare punktum, ikke sant? Så det er jo egentlig bare sånn... Det er det sånn, som er gøy. Og det er sånn, det er opp til leseren hvordan han, eller hun velger å lese setningen. Så det er sånn, det er sånn gøy, så da er det sånn, folk sitter og ser på det, så er det sånn, hva er det, hvordan skal jeg tolke? Og da sitter jo, ja, det blir jo litt sånn gjerne, det er kanskje like rett på å spørre, hva mener du egentlig, er det her ironi eller ikke? Det var ingen som spurte igjen. Nei, de begynte sånn å motargumentere meg, så, og jeg gikk bare inn i mer og mer sånn håpløs, absurd, politisk korrekte retorikk, ikke sant? Ja, ikke sant, ja. Hvor jeg ble mer og mer sånn hårisende utsagn, og det var ingen som sa sånn, Øystein, det var det de sa. De sa sånn, Øystein, nå synes jeg det går langt, hva du egentlig mener, sånt, og, ja. Og du kan ikke si sånn tull, ja, det er inkonsistent, liksom. Ja. Altså, selvfølgelig inkonsistent. Det er jo det som er gøy her. Ja. Det er drømmekommentaren din som burde komme med en gang, er kanskje en ha-ha. Så da får du liksom en god start på de neste... Men jeg begynte jo å ha det gøy, men det gikk også, ikke sant? At ingen tok spøken og bare fortsette, liksom. Ja, men det er vanskelig med ironi, da. Det er ikke det er ikke andre kulturer heller. Sånn kompis som var i Nord-Korea, av alle steder var han. Det kommer bare på noe helt tilfeldig. Det er ikke typisk ironisk kultur, kanskje. Nei, jeg tenkte sånn, skal ikke ta smelle Nord-Korea som en typisk asiatisk destinasjon, men han prøvde jo å kjøre noe, at der var det null form for ironi da. Altså på en måte de få menneskene han snakket i. Nei, det var et veldig dårlig eksempel. Nord-Korea ironi. Sier det seg selv, det er ingen som er ironisk i Nord-Korea. Nei, stryk det. Nå tror jeg vi begynner nærmere å slutte her. Nå nærmere å slutte. Du hører det? Ja. Ja. Skal vi komme til en konklusjon da? Hva skal vi konkludere med? Har vi noe... Hva er temaet da? Jeg er litt usikker igjen da.
Hva tema? Hva tema er? Det som er bra med podcasten at det er så mange temaer at det er vanskelig å få oversikt over. Så hvis det no, tror det noen som fremdeles lytter på, helt hit? Ja, det det morsomme, at jeg pleier alltid å sende en hilsen til alle vekterne som hører på nå. Halla boys, hva skjer? Koster dere på vakta? Koster dere, hyggelig at dere har hengt med hele veien nå. Nå runder vi 3 timer her. Nei, det tuller. Kan du se, men kan du se hvem som lytter hvor lenge? Eller? Nei, vi ikke live da. Nei, nei, det jeg klar. Men når du ser liksom lytter av, vises det bare på hvor mange som har lyttet litt, eller hvor mange som har lyttet hvor lenge? Ja, man kan se hvor lenge de har lyttet og sånt også, ja. Et eller annet sted. Men jeg har jo fått meldinger, for jeg pleier alltid å hilse til de faste vekterne mine som hører på. Som jeg tenker alltid er de som sannsynligvis liksom henger seg lengst med, da. For de går liksom lange vakter og... I tomme hus, og bare hører fra start til slutt. Så har jeg fått melding fra 2 vektere som bare sånn... Faen, hvordan vet du at vi driver og hører på helt til slutten? Det var litt skummelt. Så, og kanskje de er litt mørkeredd, så de hører på denne podcasten i stedet for å være redd for alle spøkelser i det tomme byggene. Ikke sant? Det er jo litt ubehagelig å gå rundt i sånne mørke svære bygg. Shit, altså. Ja. Nei, men hyggelig at dere som henger med nå, stor shout-out til dere, og vi takk støtter vektere. Ja, vi, og dere som ikke er vektere, som har hengt med enda lengre. Vi skjønner ikke hvorfor dere fremdeles lytter, men hyggelig at dere... Vi er veldig imponert, vi er kanskje enda mer imponert, at hvis du har hørt på det her frem og tilbake til bussen et par dager, fordelt over 2-4-5 dager, du trenger virkelig en klapp på skulderen. En god eller klem. Terapi. En god klem. Eller terapi. Podcast-terapi, som det nye når regjeringen skal se på. Podcast her. Nei, det her var kjempehyggelig. Tusen takk for besøket. Kjempeinteressant prat og lært masse. I like måte. Så kanskje vi prates igjen en annen gang også. Håper det. Ja. Takk for praten. Takk for det. Ha det.